Takk for det, Tina, og takk for veiledning om nødutganger. Kjære alle sammen, velkommen hit til Innovasjon Norge, og særlig velkommen som jobber med Grønn Plattform. Og det er mange, 5 departementer, gode venner i virkemiddelapparatet, og ikke minst konsortiene som setter Grønn Plattform-prosjektene ut i livet. Og det er flott å ha dere alle samlet her i dag. Og det er jo nettopp denne samlingen av så mange ulike aktører mot et felles mål som er kjernen i Grønn Plattform. For de store utfordringene vi står foran klarer ingen enkelt aktør, ingen enkelt bedrift, ingen enkelt organisasjon å løse alene. Det krever samarbeid. Og her i dag skal vi få se noen av resultatene av dette samarbeidet så langt. Hensikten bak Grønn Plattform har vært å få fart på den grønne omstillingen. Og sørge for at teknologi ikke bare blir utviklet, men også tatt i bruk. Samarbeidet foregår på flere nivåer. Og samarbeidet i Grønn Plattform, og her er, skal jeg ty til den gode klisjeen, at 2+2 blir mer enn 4. Og noen ganger mye mer. Departementene jobber mot et felles mål, i virkemiddelapparatet jobber vi med felles utlysninger, og i konsortiene samarbeider alt fra 7 til 28 partnere med bedrifter, forskningsinstitutter, katapultsentre og mye mer. I konsortiene finner vi noen av Norges fremste aktører innenfor sine bransjer. Og jeg vil spesielt trekke frem sirkulærøkonomi som et viktig tema. 10 av konsortiene i Grønn Plattform har sirkularitet i kjernen i forretningsmodellene sine. De jobber for å lukke verdikjeder og slik at avfall ikke lenger er del av ligningen. Og det er komplisert. Det krever at både materialer og informasjon går sømløst fra en aktør til en annen. Å endre prosesser som det på en helt grunnleggende måte skjer ikke over natten. Innovasjon Norge har lang erfaring med å bistå bedrifter som løser denne type utfordringer, og vi er imponert over hvilke ambisjoner konsortiene har for sirkulærøkonomi og hvilke verdier de kan skape når de lykkes. Virkemiddelaktører i andre land spør oss gjerne om Grønn Plattform-samarbeidet. Og de sier, hvordan får dere dette til i Norge? Hvordan lykkes dere? Og svaret er egentlig ganske enkelt, men samtidig komplisert. Svaret er tillit. Tillit mellom aktørene er en verdi vi må ta vare på og dyrke. Og tillit er og vil være selve nøkkelen til enda flere Grønn Plattform-prosjekter fremover. Nå skal jeg gi ordet videre til statssekretær Vegard Vennesland i Nærings- og fiskeridepartementet. Han skal si noen ord om departementets forventninger til Grønn Plattform fremover. Velkommen opp, Vegard. Gi han gjerne en applaus. Hallo. Takk for det, Håkon, og takk for at jeg får komme hit for å snakke litt om forventningene våre, forventninger til regjeringen til Grønn Plattform. Det er en utrolig spennende ordning som jeg oppfatter litt som et kinderegg. 3 ting på en gang. Det har både positive effekter for grønn omstilling, for konkurransekraften til norsk næringsliv, og for målet vi har om et helhetlig og sammenhengende virkemiddelapparat. Ordningen skal styrke norsk eksport og verdiskapning og gjøre oss i stand til å gjennomføre nødvendig grønn omstilling og skape vekst. Så forventer vi også at Grønn Plattform-prosjektene vil gjøre norske bedrifter og forskningsinstitusjoner bedre rustet til å møte, i møte med mulighetene som EUs forsknings- og innovasjonsprogram Horizon Europe har. Det er i arbeider med statsbudsjetter og regjeringen, så er det er jo masse gode prosjekter, mange som trenger mye til akkurat sin del av sitt prosjekt. Men det er ikke mulig for oss i Norge, nesten uansett hvor mye penger vi skulle kaste ut mot et prosjekt eller mot et tiltak, uten, altså, foruten å samle kapital, midler, forskning utenfra.
Vi klarer ikke dette alene, vi må bruke de mulighetene som finnes der ute, og derfor er også dette viktig. Så har jo dette fått virke i noen år nå. Nå er jeg veldig spent på å høre litt mer om ordningen viser seg å innfri forventningene vi har hatt til den. Det er fint å se at det er så mange her i dag, og at vi får høre fra flere av prosjektdeltakerne. Da får vi diskutere erfaringene vi har hatt så langt. For dette er en ny måte å jobbe på for Innovasjon Norge, Forskningsrådet og SIVA, og så inkluderer samarbeid også Enova. Og jeg forstår at det kan være krevende, og særlig i startfasen, men det er helt avgjørende at virkemiddelapparatet klarer å jobbe sammen om disse type prosjektene. Jeg tror det er viktig for virkemiddelapparatet selv, men også særlig for de som møter virkemiddelapparatet og ser at de også klarer å jobbe godt sammen. Det er sikkert også krevende å organisere konsortier med bred deltakelse fra både forskningsmiljøer og næringsliv, og for å klare å gjennomføre disse prosjektene sammen over flere år. Men når vi får se effektene av noen av disse spennende prosjektene, tror jeg likevel det vil vise seg at ressursbruken både hos virkemiddelaktørene og prosjektdeltakerne har vært lønnsomme investeringer. Så forventer vi også at prosjektene vil føre til tettere samarbeid mellom næringsliv og forskningsmiljøer, og at dette har positiv effekt på tempo av grønn omstilling, som vi alle vet at vi skal gjennom. Så har jo dette nå virket i noen år, vi kommer til å gjennomføre en ekstern evaluering av Grønn plattform i 2025. Vi ønsker å se nærmere på effektene av noen av enkeltprosjektene, og kanskje hvordan det har gått med noen av de som ikke oppnådde støtte gjennom ordningen. Samtidig vil vi også få belyst om midler til store prosjekter gjennom Grønn plattform gir bedre effekt på mål om grønn omstilling enn midler til mindre prosjekter, gjennom andre ordninger. Vi ønsker dessuten å få sett på om det er hindringer til rammebetingelser, regelverk eller annet som står i veien for realisering av prosjektene. Dette er jo viktig, vi må finne ut hva er det som ikke fungerer? Hva må vi gjøre mer av? Hva må vi kanskje gjøre mindre av? Og hva må vi gjøre litt annerledes? Jeg gleder meg til å høre litt mer om prosjektene. Jeg rekker ikke være her hele dagen, men jeg har observert flere av mine dyktige kollegaer i Nærings- og Fiskeridepartementet her. De sitter menget inn blant dere i stolene og sånt, så det er de beste vi har til å følge opp dette. Ta kontakt med dem og gi deres innspill til det, så vil jeg også finne veien til meg. Så da ønsker jeg dere lykke til med resten av dette frokostmøtet. Det er flott mulighet til å utveksle erfaring og diskutere muligheter, tror jeg. Så masse lykke til videre. Takk for meg. Tusen takk, statssekretær. Vi er glad for at du er her i dag. Det er flere av dere som sitter her som skal holde innlegg senere, så da vil jeg bare peke på Silje. Hun er den som gir dere mikrofon, og etter at dere har snakket, så gjør dere sånn som statssekretæren demonstrerer. Leverer den tilbake igjen. Sømløst. Da skal jeg introdusere neste innlegg, som er Forskningsrådet. Det er Mari Sundli Tveit, som er administrerende direktør i Forskningsrådet. Hun deltar på video i dag. Kjære venner av Grønn plattform. Grønn plattform er en innovasjon i seg selv. Dette er det første felles investeringsoppdraget som Innovasjon Norge, SIVA og Forskningsrådet har fått sammen, og det kom først som et pandemitiltak for å holde farten oppe i den grønne omstillingen. Ordningen er også unik ved at den gjør forskningen i instituttsektoren enda raskere og mer effektivt tilgjengelig for ulike grønne bedriftsverdikjeder.
Dette bidrar til å akselerere kunnskapsdelingen og den grønne omstillingen, og samarbeide mellom næringsliv, forskningsinstitusjoner og offentlige aktører. På denne måten så kan vi sette mer kunnskap raskere i bruk sammen. Målet er å skape forskningsbaserte, innovative løsninger for bærekraftig verdiskaping, redusere klimafotavtrykk og bidra til grønn vekst i norsk næringsliv. Dette gir oss nye næringer, nye arbeidsplasser, nye kunnskapsnettverk og internasjonal konkurransekraft. Grønn plattform gir retning, fart og kraft. Vi i Forskningsrådet har lært mye gjennom de tre rundene med grønn plattformutlysninger og tildelinger. Vi har lært mye i bruker- og kundedialogen, gjennom tett og operasjonelt samarbeid med våre kollegaer i Innovasjon Norge og SIVA, og gjennom behov for å stadig og forenkle. Og det er en oppgave som vi tar på største alvor. Jeg skulle veldig gjerne ha vært med dere i dag, men internasjonale verv kaller, og jeg fikk ikke til å være med i dag. Men lykke til med seminaret og med prosjektene. Dere er med på å gjøre Norge grønnere og mer konkurransedyktige. Og jeg sender med dette stafettpinnen videre til Anne-Kjersti Fallvik, som vil si litt mer om hvor vi står i arbeidet med Grønn plattform. Jingle fra New York. Sommergaven til oss i virkemiddelapparatet fra de 22 løpende prosjektene, det er en Propulsen-rapport som de skriver på sommeren. Så helt fersk nå har vi fått høydedrag fra de 22 prosjektene, som jo da har medført 2,4 milliarder i offentlige investeringer. Den første kohorten kaller vi pandemikohorten. Den hadde også på grunn av pandemien en litt trang fødsel. Det var ikke så lett å komme i gang. Det var ikke så lett å komme inn på labber og få gjort det man skulle. Men det rapporten viser det at det veldig god fremdrift, og det vi faktisk ser, det at resultatene er overforventet, også på det vi kaller tilleggseffekter. For eksempel at de har hentet kapital, at de har fått helt nye samarbeidsakser, at de spinner nye bedrifter, og at de også har satt opp nye prosjekter. Så disse 12 prosjektene, som da kom fra i alt 400 kysser, de er i godt driv. De lærte mye, og vi lærte veldig mye av den 21-kohorten. Så når vi satte i gang i 22, så hadde vi forenklet både for søkerne og for oss i virkemiddelapparatet. Disse prosjektene er også oppe i god fart. Og det som kanskje kan være verdt å ta med seg fra igjen sommergaven fra den, det at vi hører veldig mye om liksom, grønn brems nå i markedet. Men flere av disse melder om økt internasjonal etterspørsel, EU-direktiver som drar dem i en grønnere retning, og også standarder som bidrar til det. Det tenker jeg også er viktig å ta med seg. Den 22-kohorten, der fikk vi 210 skisser og satt i gang 11 prosjekter, og ca. 50-50% fordelt fra virkemiddelapparatets side til instituttsektor og bedriftene. Og så er det 23-kohorten. De er også i gang. Vi skal ikke stikke under en stol at det er ganske krevende å få på plass konsortieavtaler, men vi er stort sett i gang. Her fikk vi 155 kysser og investerte i 9 prosjekter. Og med dette har vi altså en portefølje på 22 prosjekter som dekker bredt mye sirkularitet, som vi skal snakke om her i dag, men også mangt annet spennende. Utfordringer er for å løses for virkemiddelapparatet underveis og for prosjektene, og jeg tror jeg skal si fra mitt utkikkspunkt som leder av styringsgruppen og i virkemiddelapparat sammenheng at vi er ganske tett på disse prosjektene. Det tror jeg er nyttig for dem og nyttig for oss, slik at vi alle lærer. Som Mari var inne på, så er dette et veldig godt eksempel på hvordan vi kan ta kunnskap i bruk, hvordan vi kan få til nytt, spennende, innovativt samarbeid. Og så er vi jo kjempespent på nå, når de første prosjektene avsluttes i løpet av året og neste år, hvilke resultater vi kan oppnå. Men som også Håkon var inne på, ordningen vekker internasjonal oppsikt. Jeg vet ikke hvor mange OECD-settinger jeg og mine kolleger har bedt om å orientere om denne ordningen. Og du skal ikke se bort ifra at selveste Super Mario, som ikke bare finnes i fantasy-verden, men også i den reelle verden, har noe å lære av dette. Så grønn plattform er for oss fart, retning, sammen.
Tusen takk, Anne Kjersti og Forskningsrådet. Da skal vi gå videre til Siva og høre om Siva sine erfaringer med grønn plattform. Vær så god, Gaute Moldestad. Ja, god morgen alle sammen. Veldig hyggelig å se at dere alle har funnet veien hit for å høre litt om våre erfaringer med grønn plattform. Jeg skal hilse deg fra administrerende direktør i Siva, Jan Morten Ertsås. Han kunne dessverre ikke være her. Statsråden kallet, og da må man bare hoppe. Sånn er det. Men jeg er da oppdragsansvarlig i Siva for Grønn Plattform, så jeg får være en sånn all-right erstatning for han. Siva, vi er jo koblet til Grønn Plattform gjennom den nasjonale katapultordningen som vi har ansvar for. Og det er jo en ordning som skal bidra til at vi får etablert og utviklet disse katapultsentrene i Norge, som tilbyr, ja, egentlig så er det jo industrielle treningsanlegg, hvor bedriftene da, og også konsortiene kan lære både av de beste, og de kan konkurrere på et toppnivå. Så her er det fasiliteter, her er det kapasiteter som man kan bruke for å teste og kvalifisere sine løsninger og nye. Nå er det 5 katapultsentre som vi har i Norge etablert, og så nå i disse dager så kommer det 8 katapultanlegg i tillegg. Så Sivas bevilgning som vi får fra NFD til Grønn Plattform, det går altså via katapultordningen, det vil si at det er katapultsentrene som får den bevilgningen fra vår side, og som mottar tilskudd. Så det innebærer at katapultsentrene da, de er jo en viktig rolle for at Grønn Plattform-prosjektene skal få tilgang til testfasiliteter, skal få tilgang til tilhørende kompetanse, sånn at de kan nå sine mål og lykkes for å nå sine mål. Hva er erfaringene våre så langt da? Jo, vi har jo sett det at andelen Grønn Plattform-prosjekter som har katapulter i seg har økt fra år til år. Og det er både fra søknadene, og det er også de som har fått tildelt og kommet gjennom nåløyet her da. Og siste utlysning i 2023, den siste kohorten som Anne Kjersti refererer til, så endte med at hele 90% av prosjektene da har med en katapult. Og det er vi veldig glad for med den utviklingen. Det betyr at da bruker vi de kapasitetene som vi har nasjonalt sett, og at de kapasitetene blir relevante for prosjektene. En ting er å oppsummere hva katapult fra isolert sett, men for oss i Siva så er jo erfaringene fra Grønn Plattform som helhet viktig. Både Håkon og Anne Kjersti har vært inne på dette her. Men det er 3 ting som jeg har lyst til å nevne, som vi spesielt har tatt med oss videre. Og det ene er at Grønn Plattform bidrar til å kraftsamle på mange måter. Det kraftsamler aktører i sterke og gode konsortier som har evne til å gjennomføre grønn omstilling. Vi kraftsamler også virkemidler, som det er sagt. Det styrker samarbeidet. Det styrker samhandlingen, og vi får mer effekt ut av de verktøyene som vi har. Det skaper altså en koordinert innsats på mange vis. Det andre vi tar med oss, det er at vi ser at Grønn Plattform bidrar til å sette tydeligere mål mot å realisere grønn omstilling. Det settes ikke bare retning, men det settes altså mål som skal oppnås. Innsatsen prioriteres. Det er bra. Her tror vi at det er potensial for å ta ut enda mer. Det tredje vi har erfart, det er jo knyttet litt tilbake til katapult, det er jo at grønn omstilling, det øker behovet for å teste eller mer kvalifisere prosesser, produkter, teknologi, konsepter, og det skal helst kvalifiseres raskere. Og jo nærmere realisering vi kommer, desto større er kostnaden, desto høyere er risikoen. Og da blir det viktig at myndighetene kan bidra til en risikoavlastning, og som samtidig stimulerer til økt tempo for å oppnå målene i grønn omstilling.
Så sett ifra Siva så våre erfaringer veldig positive på mange måter. Veldig gode erfaringer. Så det vi veldig takknemlige for at vi ser. Og så det jo definitivt en kjempeinnsats som gjøres i prosjektene nå. Nå vi på oppløpssiden. Vi gleder oss til den innspurten som nå kommer og ser resultatet av det. Takk for meg. Tusen takk til Gaute og Siva. Vi skal gå videre til neste bolk på programmet og høre mer om erfaringene fra prosjektene og resultater. Den som skal lose oss gjennom dette, det Gry Langbakk, som spesialrådgiver for grønn vekst og omstilling her i Innovasjon Norge. Vær så god. Tusen takk, og har den fantastiske rollen å få lov til å jobbe med Grønn Plattform i prosjektgruppa. Nå skal vi høre fra konsortiene selv. Hvilke erfaringer har de gjort seg fra Grønn Plattform-arbeidet? Har det vært noen positive effekter utover hva de hadde forestilt seg? Og har de allerede noen konkrete resultater å fortelle om? Vi har invitert 4 partnere fra bedriftene, fra Katapultsenter og fra instituttene. Og de fleste involvert i mer enn ett prosjekt. Først ut doktor Lars Ole Valøen, EVP og CTO på Corvus Energy AS. Vær så god. Takker. Oi, den var veldig... Nei, den kom bare veldig... Så. Skal vi ikke bare en gang? Jeg har ikke bare en gang, ja. Da må vi prøve litt her. Nei, ja. Der, vet du. Yes, takker. Bare litt sånn interessant forrige taler her. I dag bruker vi Katapultsenter. Mens vi sitter her, er noen som jobber på et Katapultsenter med Corvus neste generasjon batterimoduler. Så, ja, den... Ja, dårlige batterier, tenker jeg. Det er alltid batterier som er trøbbel. Så... Litt intro Corvus. Vi lager ikke battericeller, vi driver ikke med kraftelektronikk, men vi driver med det som er midt i mellom. Vi lager batterisystemer, og vi gjør det for maritim sektor, og vi er størst i verden på å levere maritime batteri, store maritime batterisystemer. Og her ser vi litt av den rivende utviklingen. 2016 til 10 år fremover, hva vi har og hva vi forventer. Hvor mye batterier får vi plass til i et sånt batterirom. Og vi ser her 2016, 10 megawattimer, 2026, rundt 40. Så det her viser at hvis vi ikke beveger oss fremover, så går vi egentlig bakover. Og vi må bevege oss fremover med en veldig god hastighet. Så det er liksom, innovasjonshastigheten er superviktig for oss. Og batterier, noe av det som er interessant og også utfordrende med batterier, det er jo at det er multidisciplinært. Det er veldig mange sånne ingeniører, fagfelt som er involvert, så det er kartet tidkampen. Og det gjør at du kan ikke være god på en av dem, og så tro at du skal vinne løpet her. Du er nødt til å være god på mange ulike fagdisipliner. Og relevans til Grønn Plattform, så er vi med på 3 Grønn Plattform-prosjekter. Det er All Green. Det går jo på bruk av aluminium. Og også mulighet for bruk av resirkulert aluminium. Vi har Sumbat, det er sustainable ja, materials og modellering. Da. Og for oss så er det rett og slett batterimodellering og digitale tvillinger. C0, det går på Hurtigruten 2030, hele elektrisk. Bergen til Kirkenes og tilbake igjen. Riktig nok med en del ladestopp underveis, men det er fullt mulig. Og Grønn Plattform da.
skal vi få til noe på berget her, så vi nødt til å jobbe sammen. Og en ting som kanskje blir oversett eller ikke kommer så godt fram, det at innovasjoner, det skjer i grenseflater mellom ulike fagområder. Så skal du få til noe, så må du snakke sammen, og du må snakke sammen åpent. Og Grønn Plattform gir oss den arenaen. En ting, jeg kan ikke bare møtes der da. Det er mye billigere å bare leie et konferanserom og snakke litt sammen. Men vi må også ha et felles mål. Vi må få liksom følelsen av å være på samme laget. At vi sammen skal drive den innovasjonen. Det er da det skjer noe. Ikke bare sånn tørrplant rundt et bord uten mål og mening. Vi må ha den retningen på det. Og der går jo da Grønn Plattform går rett inn i det, og her har vi har et konkurransefortrinn i Norge. Vi jobber jo både internasjonalt med innovasjon og nasjonalt, og norsk væremåte, vi har en flat organisasjon, vi har liksom lav terskel for å snakke med hverandre, vi har en grunnleggende respekt for at andre har en kunnskap å komme med, så det konkurransefortrinnet, det må vi benytte oss av. Det er superviktig. Og det ser vi på de grønne plattformmøtene. Det er liksom få tak litt fagkompetanse her. Et eksempel fra The Green, da var det Siri Marte som hadde doktorgrad i en sånn spesiell sveiseprosess, og det var Jonas som kunne alle aluminiumslegeringer og korvus som trengte å få til en tilsvarende sveiseprosess maksimalt, og det å greie å trekke de, kom her nå, må vi har et problem her, hvordan kan vi løse det her, og da danner du kontakten på møtet, og så blir det en arbeidsgruppe videre, der vi faktisk da løser reelle problemer, og kommer oss videre, tilsvarende på Zumba, at det får modellert batterisystemet, det er veldig komplisert å lage digitale tvillinger av batterisystemer, for at skal du lage av noe kraftelektronikk eller noe, så er det samme tvillingen liksom, på mandag og tirsdag og onsdag. Men batterisystemet, det er alltid avhengig av temperatur, så du kan ha en tvilling på morgenen og så en ny tvilling på ettermiddagen, og så er det slitasje på batterisystemet, så er det en helt ny tvilling i morgen igjen. Så det å ha den kunnskapsutviklingen er megaviktig. C0, Hurtigruta, er det faktisk mulig? Og da må du ha gode modeller, skjønne hvordan batteriet fungerer, skjønne hvordan fartøyet virker, få de modellene til å snakke sammen, og det får du til uten å ha en sånn arena. Så. Og her er litt sånn oversikt. Vi er aktive på mange fronter i Corvus. Vi har 6 aktive EU-prosjekter og en del forskningsrådstøttede prosjekter og forskjellig. Så hvorfor trenger vi da Grønn Plattform? De fyller forskjellige behov. EU-prosjektene er viktige for oss å få med oss på pulsen det som skjer internasjonalt. Og så tar vi med oss en del problemstillinger videre til Grønn Plattform. Det er jo sånn, vi må sikre oss at vi er oppdatert på hva er det vi trenger å utvikle nye løsninger på. Det er nødt til å finne opp nye løsninger på problemstillinger som egentlig var løst i fjor. Vi må være helt der det skjer. Og så konkrete resultater da. Stolte jeg her med en duppedings og viser frem, nei, det her har vi tatt frem. Det er litt mer kompleks enn som så. En viktig ting, det er jo det kunnskapen vi har utviklet, et tverrfaglig kunnskap, som gjør at vi kan ta riktige beslutninger, ikke dumme oss ut, rett og slett. Vi øker bruken av aluminium i våre produkter, AluGreen. Våre ytelses- og levetidsmodeller har blitt mye bedre på grunn av arbeidet gjort i Zumbat. Og der er det sånn, maritime batterier, de blir designet for 10 år. Så vi må vite og kunne fortelle våre kunder
etter 10 år, det batteriet da, som jeg har fått litt slitasje, det utvikler mer varme, det har ikke så mye kapasitet, men vi må fortelle vår kunde akkurat hva det yter etter 10 år. Og det er ikke en enkel oppgave, og uten Sunbat så har det vært veldig, veldig vanskelig. Så vi har økt vår hastighet på det her, superviktig. Og C0, kanskje det viktigste at ja, det faktisk realistisk vi kan kjøre hele elektrisk hurtigruten. Det må lades underveis, og det vil kreve ganske mye ladeinfrastruktur, men det er faktisk mulig. Og vi har også lært om store batterisystemer, og det at det har vært litt sånn ok, maritim batterien kan være så tung som bare rakkeren liksom, men det fungerer ikke når du skal opp på sånn store fartøy som Hurtigruten. Det betyr noe, vekta og volumet betyr noe, og det gir oss en retning på hvordan vi skal utvikle. Yes, da var tida ute, og det står sånn opp. Tusen takk, Lars Ole. Da går vi fra landslaget i tidkamp direkte til toppidrettssenteret. Og Aslaug Hagstad Dag, daglig leder i Future Materials, Norsk Katapultsenter. Og så tenkte jeg skulle nevne for dere som skal opp og presentere. Det er blitt 9 minutter. Jeg vet at dere har fått en nesten menneskelig oppgave, for det er så mye spennende dere kunne fortalt. Men da har vi Espen, er timekeeper for oss, så han, vi har et lite skilt som viser når det er 3 minutter igjen, og også når det er 1 minutt igjen. Vær så god, Aslaug. Ja. Yes. Tusen takk, fordi jeg hadde med meg egentlig ikke, vet du. Det vi har infrastrukturen. Når du skal lage noe, så trenger du materialer. Om du skal lage en kaffekopp, om du skal lage hurtigrute, eller om du skal lage en mobiltelefon, du trenger materialer. Og derfor er det kanskje ikke så rart at Future Materials Katapultsenter er med i hele 8 av de eksisterende grønne plattformprosjektene. Kjempegøy. Jeg skulle gjerne stått her og snakket 9 eller 10 eller et eller annet minutter om hvert enkelt av disse. De har ikke tid til. Men gjerne inviterer meg, så kommer jeg og snakker i vei om alle sammen, for det er... Vi fortsetter med litt høyere stemme. Å, sånn. Farlig, farlig. Ok, jeg skal legge ut noen som jeg skal trekke noen erfaringer fra. Bærekraftige verdikjeder og materialbruk i veibygging. I seg selv så vil noen si at det er en contradiction in terms å snakke om bærekraftig veibygging. Veibygging er ikke bærekraftig, mener mange, men vi må ha veier, og når vi først skal bygge veier, så la oss gjøre det bærekraftig. I dette prosjektet så er vi med på å for eksempel utvikle mer miljøvennlig betong. Betong står for den største enkelt utslipperen av CO2 i verden. Så når vi da jobber sammen med både Eramet og Semonite her for å erstatte Portland-sement med gruveavfall eller avfall fra mengranproduksjonen, så reduserer vi CO2. Kult. Men for å gjøre det, så må vi jo ha store piloter, og det er kjempegøy at nye veier som prosjektet er her stiller til rådighet faktisk piloter på faktiske veianlegg. Akkurat nå holder vi på å knuse ned 10 tonn med masse fra Eramet for å få akkurat den partikkelstørrelsesfordelingen som vi må ha til for å få de riktige egenskapene inn i betongen. 10 tonn, men da skjønner dere at vi må ha store anlegg. Da trenger vi litt mer enn det som Arve har. Vi trenger det som Arve har på IFE og de har på Sintef, men vi trenger også store anlegg som vi har i katapultsektoren. Men det vi trenger i tillegg for å få dette ut i bransjen, er jo ikke bare det at næringslivet tester det ut i reelle piloter. Vi trenger regelverk, standardisering og få det på plass. Og det er derfor jeg trekker fram dette prosjektet, for her har vi med Statens vegvesen som prosjektpartner. Regulatorisk avdeling der som er med, og det er helt avgjørende for at vi kan få denne verdikjeden her på opp og gå. Fordi at hvis ikke regulatoriske eller standardiseringer er på plass, så får vi ikke lov til å bruke alle de kule tingene som vi har funnet på. Så det er de 10 tonnene med masse som vi lager for å da tette tunneler, det får vi lov til å teste ut, og så håper vi jo at dette blir ting som vi kan bruke til vanlig i vanlig veibygg senere. Ok, la oss ta neste.
plast. Reduce, reuse, recycle. I 2030 så kommer at du skal bruke resirkulert plast også inn i emballering av såkalt kontaktsensitive produkter. Disipparer, kosmetikk, legemiddel og så videre. Det er ikke lenge til 2030, har jo de store aktørene funnet ut. Så derfor har de fått søkt, har de søkt og fått tilslag på dette prosjektet som går på da å ta fram resirkulert plast som kan benyttes inn mot matvareemballering. Du har ikke lyst til å kjøpe en agurk som smaker sjampo, ikke sant? Og det er en del sånne problemstillinger som kommer her, og det er det vi jobber med. Og samtidig så skal vi jo da redusere bruken, så derfor har vi reduce og reuse og recycle. Og så er spørsmålet, som har kommet opp en del ganger, at det er jo, disse store her, de klarer seg jo fint likevel. Hvorfor skal vi støtte dem? Det som er, det er jo her katapultsenteret kommer inn, vet du. Fordi at nå har de store panikk, for de tenker at 2030, det er jo rett rundt hjørnet. Om 2, 3, 4 år, så får alle småbedriftene, SMB-ene, panikk. For da begynner de å skjønne at, oi, 2 år til, da må vi gjøre noe. De har ikke panikk enda, men da har jo vi løst dette. Og den kompetansen sitter vi med i katapultsenteret, fordi at vi er med på dette prosjektet. Og da hjelper vi SMB-ene, sånn at de også klarer å oppfylle det som ligger i kravene fra EU. Så det er en sånn kjempebra effekt på hvordan katapultsenterne er med på spredning, og med på å sikre at disse resultatene som vi kommer frem til, faktisk kan brukes i hele næringslivet i Norge. Bioformøtter. I Norge så er prosessindustrien en av de store CO2-syndrene. En av grunnene til det er jo fordi at alle, at når vi skal lage metaller, så kommer det, når vi graver opp på jorda, så har de stort sett reagert med oksygen, sånn at det er oksider. Og hva må vi gjøre da? For vi må fjerne oksygenet fra disse her steinklumpene for å få det metallet eller mineralet vi vil ha. Og da gjør vi det at vi tilsetter karbon, fordi at oksygen liker jo godt å leke med karbon, da blir det CO2, ikke sant? CO2 liker vi egentlig ikke, men siden C og O er så glad i hverandre, så er det greit å gjøre det likevel. Så i dag bruker vi da koks, men det er jo fra oljeindustrien, fossil karbon, ikke veldig bra. Men karbon finnes jo overalt, blant annet i treverket. Og så spør noen, ja, skal vi hogge ned skauen da, ikke sant, for å bruke dette? Det er jo tungt. Nei, vi skal ikke hogge ned skauen. Men vi har jo, for de som ser The Avenger, så har vi jo I am Groot, som dere har sett. Ikke sant? Og vi har jo Groot i Norge, men Groot står jo derfor greiner og topp, som er avkappet. I dette prosjektet er avkapp fra Moelven Sagbruk. Vi bruker avfall fra Norsk Gjenvending. Når de river bygg, altså, så er det ganske mye treverk som da kanskje ikke kan brukes direkte på nytt. Da bruker vi det inn og lager biokarbon av det for å ta det inn i prosessen her. Og hvorfor nevner jeg dette eksempelet da? Jo, for dette er jo dødskult. For biokarbon, det å finne den biokarbon som funker inn i metallproduksjon, det er, ikke kallet et rotteres, for det er så negativt, men det er en hard konkurranse. Fordi at her ligger det mye gull, her ligger det mye penger. Og i dette prosjektet så er det Standard Bio som lager karbon. Og for å teste dette i industriell skala, så må vi ha industrielle områder og testanlegg. Det har vi i katapultsenteret hos Elkem. Og utfordringen da er at Elkem har jo Elkem Karbon, som jobber akkurat det samme, og er direkte konkurrent til Standard Bio. Hvordan løser vi det? Det løser vi med å sette oss rundt et bord, diskutere opp og ned i mente i noen måneder, og så finner vi ut at ja, det funker. Det funker hvis vi gjør det slik og så, har rammeverk rundt og sørge for at vi klarer å holde tette skott mellom det ene prosjektet og det andre prosjektet. Og jeg tenker, det, du snakker om konkurransefortrinn i Norge, jeg tror ikke du får til dette i noe annet land. Jeg tror ikke du får til det i noe annet land at du kan ha en konkurrerende bedrift inne i teknologiavdelingen til den bedriften som de konkurrerer med, og faktisk jobbe med produktutvikling. Det er bare så vanvittig dritkult. Så de 8 prosjektene som vi har, altså de 3 tingene som jeg nevnte foran her, det er ene er jo på regelverket. Ja, vi går gjennom hele verdikjeden, det er kjempebra, vi får den kommersielle biten med, men vi må jo ha standardiseringen. SMB-ene må med, det mener vi har klart å hekte på veldig mange av prosjektene. Og så er det dette med konkurranse. Ja, folk er konkurrenter, men vi klarer å samarbeide for det.
Og det tre sånne tekninger. Så det ikke snakk om om vi oppfyller. Altså, vi overoppfyller, kjære statssekretær. Vi overoppfyller og overleverer på Grønn Plattform. Så det det ingen tvil om. Og som sagt, jeg kommer gjerne og snakker mer om alt dette. Og som Lars Ole sa, det snakk om folka. Vi møtes. Vi skjønner problemstillingene til hverandre når vi sitter rundt samme bord. Og vi ser jo at verdikjeden, i og med at hele verdikjeden representert i prosjektene, så optimaliseres jo grensesnittene mellom de ulike aktørene i verdikjeden. Det skjer helt naturlig når vi sitter rundt og besøker hverandre og skjønner hvordan de andre har det. Så tusen takk, og jeg gleder meg. Jeg håper inderlig at det kommer på statsbudsjettet selv om dere skal gjøre testing neste år. For dette trenger vi fra videre fra 25. Takk for meg. Tusen takk, Aslaug. Og som du sa, det snakk om folka. Nå skal vi høre fra noen andre, fra Arve Holt, forskningsdirektør, Institutt for energiteknikk. Vær så god. IFE et forskningsinstitutt med ca. 700 ansatte, og vi har en omsetning på rundt 1,3 milliarder. Og hovedaktiviteten vår jo forskning på energi, digitalisering og nukleær sikkerhet og virksomhet. Og jeg har holdt på siden 1948, da var en spin-off fra Forsvarets forskningsinstitutt, og startet med nukleær teknologi. Men nå jobber vi bredt over hele energimarkedet. Og jeg har jobbet med solenergi i mer enn 25 år. Vi har jobbet med batterier nå i 16 år, og har bygd opp en solid infrastruktur rundt alle aktivitetene våre. Jeg har vel rundt 4000 kvadratmeter med laboratorier som fokuserer på energiforskning. Men jeg skal ikke snakke om IFE, jeg skal snakke om våre erfaringer innenfor Grønn Plattform-prosjekter. I dag så er vi med på 5 forskjellige prosjekter. For det ene går på å lage hybride kraftverk med hovedfokus på sol- og vannkraftverk. Det andre går på å se på materialer og systemer rundt batterier. Det tredje går på det med hvordan man kan pakke batterier effektivt i systemer og moduler. Og det fjerde prosjektet vårt går på å se på biobaserte produkter fra tre til plastprodukter. Og det femte går på hvordan man kan ta i bruk ammoniakk som energibærer innenfor skipsfart. Skal vi se. Den var ikke helt samarbeidsvillig, den her, men der. Så jeg kanskje skal stå her. Ja. Så jeg jo veldig glad at den grønne plattformordningen støtter veldig godt om de nasjonale strategiene, som egentlig danner fokuset for den aktiviteten vi gjør på IFE. Og Grønn Plattform-prosjektet jo litt spesielt, for der kjører du både kompetanseprosjekt, innovasjonsprosjekt og demoprosjekt parallelt for å få en raskere fart. Og det setter vi veldig stor pris på. For når vi ser på hvordan utviklingen i Kina og ny teknologi, så jobber vi veldig raskt fremover. Og Grønn Plattform-prosjektet en måte å akselerere teknologiutviklingen i Norge. Og det et veldig godt supplement til både KPN-er, IPN-er, de store senterne vi har med mere. Så vi veldig godt fornøyde med denne ordningen. Og det spesielle at vi kan kjøre kompetanseprosjekter, hvor da industribedriftene med på å utforme hva vi skal satse på. Det vi satser på i de kompetanseprosjektene direkte relatert til innovasjonsprosjektene. For de å drive med teknologiutvikling og industrialisering i Norge, det er et langt løp, det er mye som skal på plass, og du må jobbe parallelt. Og langsiktig forskning, faktabasert, kunnskapsbasert forskning, gir resultater, men vi må ha større evne å jobbe fremover. Så, og det veldig gøy da, å jobbe med industrien. Det veldig motiverende og engasjerende. Men i de kompetanseprosjektene jeg har kjørt, da, så blir det jo metoder som blir utviklet.
Det kan være metoder for relatert analyser, karakterisering, det kan være metoder for i forbindelse med prosesser i industrien, det kan være metoder i forbindelse med modellering av alt mulig rart. Og disse har en veldig stor overføringsgrad til andre områder. Ikke bare direkte mot de kundene som eller de partnerne i Grønn Plattform-prosjektet, men også mot partnere som i samme domene og i helt andre domener. Så for eksempel et av prosjektene så bruker vi FBR-teknologi, flydagsbedre reaktorteknologi, til å omforme crack, metan til hydrogen og så videre. Men vi bruker også FBR-teknologi til å lage silisium for eller mot batteristrin. Det kan være mineralforening, og det kan være fangst av CO2 og mange andre ting. Så vi gjør jo små fremskritt i alle disse prosjektene, og til sammen så får vi fart. Så det er veldig bra. Så det er også viktig at vi må snakke sammen i disse innovasjonsprosjektene vi har i Norge. Og Grønn Plattform, sammen med Delis-senterne, så jobber vi i større team hvor vi kan utveksle erfaringer mellom industribedriftene. Og det skaper også fart fremover, som er veldig nyttig. Vi har jo en del fra Kina på forskningsinstituttet vårt, og det er utrolig hvor mye bedriftene snakker sammen på tvers av der. Som skaper fart og på alle nivåer, så det er helt skremmende hvor fort de plukker opp nye ting. Og Grønn Plattform-ordningen er en måte på å kommunisere dette, få denne vekselvirkningen. Og som flere av dere andre har sagt også, er at det sørger oss for at vi drar i samme retning. Og det med pilotering og infrastrukturfinansiering, det er også veldig bra for vi må jobbe parallell, og det at industrien tilgjengeliggjør infrastrukturen for alle i Norge er veldig bra, og med støtte fra Siva. Pilotering og testing er ekstremt viktig når man skal industrialisere ting. Så i dag skjer det gjennom katapultsenterne, og det burde fortsette å gjøre, men det bør kanskje også åpnes for at forskningsinstituttene skal få den muligheten til å hjelpe til med å bygge pilotanlegg i disse prosjektene. De tekniske industrielle forskningsinstituttene, det er flere tusen ansatte i det. Både forskere, ingeniører og teknikere, og har utrolig mye kompetanse. Så på noen områder skal det kanskje være en fordel at vi kjører det, de pilotene. Og vi gjør det i dag også. Ok. Så der. Vi er jo med i en rekke prosjekter. Jeg kan ta for meg et par av dem. Sumbat er et av dem, hvor vi skal utvikle nye materialer til bruk innenfor prosessering av batterier. Der jobber vi jo tett med Morrow og Vianode blant annet, og Elke. Så er med på å optimalisere og videreutvikle dette materialet, slik at vi får god nok kvalitet til å gå inn i produksjonslinjen. Så det er et veldig spennende prosjekt. Og innenfor hybride sol- og vannkraftverk jobber vi også mye med på modelleringen av disse systemene, utvikling av enkeltkomponenter og hvordan det går videre. Det er å gjøre LCA-analyser med mer. Og Scatec, de har jo veldig stor fart, og de har lykkes. De begynte jo med å bygge rene solkraftverk, og nå et siste bygger de solbatterikraftverk. De vant jo en kontrakt i forrige uke, hvor de skal bygge et anlegg i Egypt som skal produsere 3 terawattimer i året, som blir ferdig med et par år. Så det er store forhold, og det er stor fart. Og om få år så ser vi de første sol-vannkraftverkene bli kommersialisert og komme. Så Dette prosjektet reder veien for et nytt produkt i porteføljen til Scatec og underleverandørene til dem. Så jeg tenker jeg stopper der. Ok. Tusen takk. Det var jo en veldig fin overgang til neste presentasjon.
For det er jo, da skal vi få høre mer direkte fra prosjektet med Hydrosøn og Scantec. Og det er Espen Krog, Senior Technical Advisor i TGS AS. Takk skal du ha, Gry. Ser du denne? Jeg tror det er den andre som har... Ok. Yep. Espen Krog heter jeg. Jeg jobber i TGS Prediktor. Men her representerer jeg Hydrosøn-prosjektet. Og Hydrosøn-prosjektet, det tar for seg en problemstilling som blir stadig mer omfattende i den store energiomstillingen vi er i. Hvis vi ser på prosjekter som nå gjennomføres innenfor å bygge ut nye fullskala energianlegg denne året, så ser vi at det er ca. 2000 prosjekter innenfor vind og solar, det er ca. 100 prosjekter innenfor hydropower, og 200 i det tradisjonelle fossilbasert kraftproduksjon. Så det er fint å se at fornybar har en dominerende fokus nå i prosjektene som går ut, men dette skaper også en utfordring. Fordi disse her, spesielt gass- og kullkraftverk, det er kraft som kan styres opp og ned etter hvordan markedet har behov for kraft. Mens vind og sol, den er jo begrenset av våre herres forgodtbefinnende fra dag til dag. Og dermed så blir god kraftproduksjon opp og ned. Det vi kaller da disse som kan produsere kraft etter behov, det er dispatchable, og så kaller vi disse kraftanleggene som produserer når det sola skinner eller vinden blåser, det er intermittent. Så det er en problemstilling med det. For når dette skal kobles opp på griden, og vi skal begynne å bruke dette her, så oppstår det flere problemstillinger. Vi ser i Australia så er kraftprisen negativ store deler av dagen, midt på dagen. Og vil du da investere et nytt solkraftanlegg i Australia hvis du får negative priser når du produserer strøm? Det er ikke så sannsynlig. En annen ting er jo at vi som konsumenter da, har behov for stabil kraftproduksjon. Vi har sett de siste årene at priser på kraft her i Norge går som en jojo, det kan være negativ. Når du blåser vinden i Tyskland, det går opp til 3, 4, 5, 6 kroner for det er mangel på gass i Europa. Så dette er litt av den problemstillingen, at intermittency, når det kommer over og er en stor del av produksjonen, skaper det stor volatilitet og utfordringer på markedssiden. What the pandemic and the war in Ukraine has shown is how vulnerable energy systems can be, how reliant on thermal we are, and also how the supply chain across the world can be disrupted. With the Hydrosun project, we solved the challenge of intermittency. We actually developed the world's first hybrid integrated power plant, combining hydropower, floating solar, and batteries. You take that flexibility and you take that storage and you use it to kind of level and shape the generation profile in a way that it matches the demand. The better you can match it, the less of a problem intermittency is. I think we absolutely need to harness the ability for hydropower to provide intermittent power, the ability for solar to help reduce the pricing, and the ability for batteries to deploy on short term. The partnership we established is based on green platform funding, and it's a very efficient way to bring various capabilities, skill set, companies, technologies together to work on an integrated system and help to de-risk those technologies. We can look ahead to new Hydrosun projects, continue scaling because the intermittency challenge will happen in many, many markets and we need to find a solution fit for those markets. Så Hydrosøn er satt opp som to forskjellige delprosjekter. Et kompetanseprosjekt bestående av mange forskningsfølgelige organisasjoner med IFI i spissen. Og så har vi et juristprosjekt som er Oceansun, Scatec og Prediktor. Så det er et veldig effektivt og verdikjedeprosjekt. Oceansun lager ny teknologi for flytende solkraftanlegg og så videre som må prøves ut. Prediktor lager programvare for å optimalisere og drifte solparker og nå etter hvert hybride anlegg. Og Scatec er en operatør som er ganske fremoverlent og tester ut ny teknologi i nye prosjekter ute i den store verden. Så vi har alle de store markedene våre utenfor Norge. Vi jobber tett sammen på dette her.
IFE, som et eksempel, de jobber jo tett sammen med oss nå i dette prosjektet for å finne ut av hva det finansielt lønnsomt å kjøre hybrid kraftanlegg i det spesifikke markedet med de spesifikke markedsreglene og så videre. Så det gir oss på en måte input på hvor vi bør sikte som bedrifter når vi skal ut i markedet med dette. Ja, litt av utfordringen da, i generelt med det vi prøver å nå løfte en ny verdikjede i forhold til hybridisering, er en sånn, ikke et høne-egge-problem, men siden det er verre enn høne-egge. Du har operatøren, om de skal tørre å investere i hybridanlegg, så må du vite at regulerende myndigheter har gitt lov å sette opp en kombinasjon av vannkraft og solkraft rett og samme, gjennom å samle kobling opp på nettet. De som leverandører og leverandøraktører, vi må også bare vite at vi har et marked når vi investerer i å utvikle nye produkter til operatørene. Og de regulerende myndighetene, de sitter og venter på at noen skal ha lyst til å levere sånne hybride, eller ha teknologien på plass som kvalifiseres, før de godkjenner det. Så her er det tre parter som må bli enige og sette at det funker, før de bestemmer seg at dette kan vi gjøre. Og først da kommer markedet på plass. Så Grønn Plattform er jo veldig egnet for å løfte da hele dette settet mot potensielle beslutninger som henger sammen før vi kommer i gang. Vi har også hatt mange workshops sammen med Innovasjon Norge, både med de andre konsortiene, hvor vi lærer om masse forskjellige typer verktøy som er interessant. Fordi i hvert fall jeg som bedriftsaktør, når jeg går inn i prosjektet, og så skal begynne å tenke på hva er verdiløftet til konsortiet, da stusser jeg litt sånn med en gang, så tenker jeg på hva er hensikten å finne fram til det. Og jeg er en bedrift, og jeg har en kunde som skal ha det og det, og det er mitt verdiløftet til det. Men hvis du skulle greie å løfte en helt ny verdikjede, så må du finne ut hvem er den store kunden på konsortiet. Da. Hvem er det konsortiet må overbevise for at dette skal bli en realitet, og hva er verdiløftet i forhold til akkurat det. Og vi ble enige etter hvert at vi kommer ingen vei hvis ikke vi får det regulerende myndigheten på plass. Du skjønner at nå er teknologien på plass, nå er det operatører som investerer, nå kan vi gå, nå må dere få regulering på plass. Så det er for seg den store kunden for oss, det blir regulerende myndigheter i de forskjellige markedene. Og det er komplekst, for det er veldig mange forskjellige markeder som er der ute, og hva som er mest relevant i forhold til den teknologi vi tar fram og så videre, der må vi være veldig forsiktig på hvor vi går. Så er det selvfølgelig en risikoavlastning med å få en stor finansieringspost på dette her. Vi er veldig usikre på timingen. Når er det store hybridmarkedet kommer? Alle sier at dette må på plass. Vi må ha hybrider for å håndtere intermittency. Men enn så lenge så er det fremdeles lite prosjekter som utlyses for at hybride anskaffelser. Så det er en usikkerhet som da gjør det greit for oss å gå inn i dette her, hvor vi får en risikoavlastning på det viset. Og så har vi fått utvidet prosjektperioden med ett år i Hydrosøen, og det interessante med det, og det er kanskje et prosjektresultat, er at vi har fått mulighet til å pilotere teknologien vi utvikler sammen med en av de mest offensive aktørene innenfor dette, som er Total Energies, fransk energioperatør, i et dansk forsøksanlegg hos TTU, og så videre. Så det betyr nå at vi har kommet til liksom det som er første divisjonen ute i verden for å prøve dette nye saken her. Så det er interessant. Så vi gleder oss til å gjøre og vise og demonstrere om et års tid at dette funker, og så håper vi myndighetene kommer på plass og regulerer det, gir de rette reguleringsbestemmelsene etter det. Ok, takk med. Tusen takk, Espen. Det var egentlig en veldig fin overlevering, for nå hadde jeg veldig lyst til å fortelle litt om det kompetanseprogrammet som Espen så vidt nevnte, som vi utvikler nå i Innovasjon Norge, og i godt samarbeid med resten av virkemiddelapparatet. Og det er et program som vi kaller kommersialisering i konsortier. Programmet det er basert på tett dialog med Grønn Plattform prosjektledere rundt konsortiene sine behov på veien mot kommersialisering. Vi har jobbet med prosjektledere enkeltvis, og vi har jobbet med de samlet, og vi har jobbet med konsortiene enkeltvis. Grønn Plattform er viktige prosjekter med ambisjoner om å akselerere den grønne omstillingen i samarbeid på kort tid. Grønn Plattform er ikke for pyser. Spørsmålet vi har stilt mange konsortier, er det viktig det dere gjør? Hva er det dere skal få til sammen som dere ikke klarer hver for dere? Og kan noen andre gjøre det dere gjør? Grønn Plattform prosjektledere og konsortiene må nå ut med budskapet sitt til mange.
som partnere som sitter på ressurser, til politikere, til markedene, til media, og så videre. Åpen, tett og tydelig kommunikasjon er essensielt når man skal etablere nye verdikjeder og utvikle ny teknologi i faktisk samarbeid. Pitchercoach Rick Salmon har jobbet sammen med oss for å utfordre ambisjonene i prosjektet og spisse konsortiene sine budskap. Som Rick sier det, faren er ikke at vi sikter for høyt og bommer, men at vi sikter for lavt og treffer. Tilbakemeldingene. Partnere får en økt forståelse av hva de er med på, og anerkjenner at potensialet som ligger i konsortiet er større enn hva de opprinnelig har tenkt. Prosjektlederne i konsortiene er særdeles kompetente, erfarne og kunnskapsrike, og de ønsker å samles og dele erfaringer. Vår oppgave blir å fasilitere og velge ut noen relevante tema. Vi har blant annet utfordret dem på viktigheten av at modning av ny teknologi må skje i parallell med modning av nye markeder. Uten tett kundekontakt i utviklingsfasen er fallgruven at det utvikles ny teknologi som ingen kunder vil ta i bruk. Muligheten ligger i å invitere med kunden i teknologiutviklingen for å sikre at løsningen treffer på kundene sine behov, og at kunden er klar for å kjøpe den produktet den dagen løsningen er klar for salg. Heldigvis er kunden med i de fleste konsortiene. Flere av konsortiene har offentlige aktører som kunder og partnere, og vi tror at nøkkelen til introduksjon og skalering av ny innovasjon kan ligge i offentlige anskaffelser. En annen og konkret utfordring vi har jobbet med er immaterielle rettigheter og datadeling i konsortier. Hvem skal eie eller ha rettigheter til immaterielle verdier og datamodeller som utvikles? Eller til data som genereres og fangstes i løpet av prosjektperioden? Eller etter at prosjektet er over? Her holdt vår IP-rådgiver Ture Buvik et webinar og laget deretter et digitalt kurs med utgangspunkt i konsortier, IP og utfordringer i konsortier. Vi ønsker at konsortiene skal lykkes både med nasjonal og internasjonal vekst, og da trengs det skalering, og finansiell risikodeling blir fort et tema. Vi har gjennomført webinar om EU-program i vår, og vi følger opp med webinar om virkemiddelapparatet videre utover høsten. Bærekraft er konkurransekraft. Gjennom en kartlegging av bærekraftsbehov har vi avdekket behov for økt kompetanse på EU-taksonomi, bærekraftsrapportering, klimaregnskap, livssyklusanalyser og livssykluskost. Denne bestillingen svarer vi ut med nye digitale kurs. Vår ambisjon med kommersialisering i konsortier er også å koble prosjekter med felles muligheter og barrierer, og lytte til deres innspill og gjerne spre det videre. Nå skal vi gjøre nettopp det. Som det allerede nevnt, så er det 10 av prosjektene som har sirkularitet veldig sentralt i sin forretningsmodell. Vi har utfordret 4 av dem til å dele sine erfaringer og sine resultater og gi innspill til hva som skal til for at Norge skal bli mer sirkulært. De får også bare 9 minutter hver, og har etter hvert innsett at de har takket ja til en nærmest umulig oppgave. Så ta godt imot Trond Furu, forskningsleder i Norsk Hydro og prosjektleder i Allegreen. Takk for det, Gru. Bare 9 minutter, så da må vi bare kjøre i gang. Så. Utgangspunktet for Allegreen er at i Norge så produserer vi 1,5 million tonn aluminium fra Mosjøen i nord til Lista i sør. Og det er en aluminium som er basert på fornybar energi, vannkraft. Og vi produserer semiprodukter fra alle de her 7 primærproduksjonssteder i Norge. Og så eksporterer vi det til Europa og ellers rundt omkring. Og vi taper en betydelig verdiskapning. Fordi at har vi klart å videreforedle det her semiproduktet, så har vi kunnet klart å skape mye mer med verdi og arbeidsplasser for Norge. Et annet viktig poeng med Allegreen er at aluminium kan resirkuleres. Og det kan resirkuleres tilbake igjen til samme verdi som det jomfruelige metallet.
Og når vi resirkulerer aluminium, så bruker vi kun 5% av den energien vi brukte første gangen. Og av den grunn så har aluminium et kjempepotensiale i den sirkulære økonomien. Og når vi snakker om resirkulering, det mange andre som snakker om resirkulering, at de gjør alle sammen, og mange resirkulerer tilbake igjen til energi. Det vi gjør, vi resirkulerer tilbake igjen til samme nivå i verdiskapningen. Og det viktig å ha med seg. Så det AluGreen. Og i AluGreen så skal vi bidra til å transformere norsk aluminiumsindustri til et fremtidig bærekraftig og sirkulær økonomi gjennom å utvikle og eksportere sirkulær aluminiumsprodukt basert på fornybar energi og brukt aluminiumsskrap. Så her skal vi skape mer videreforedling, bidra til at vi kan få til mer videreforedling i Norge basert på aluminium og på den måten skape øke verdiskapningen med en faktor 4-10 basert på fornybar energi som er utgangspunktet. I AluGreen så har vi fokus på tre hovedområder. Det er på elektrifisering. Vi skal bidra til å substituere kobber med aluminium. Kobber er et kritisk metall, og aluminium har en del av egenskapene som kan bidra til det. Vi skal også bidra til å bygge aluminiumsdeler i bil, alt fra batterikasser til elektriske motorer og annen elektronikk, som blant annet er i dag basert på kobber. Og så skal vi bygge større konstruksjoner der aluminium har et stort potensial ved at vi kan blande inn i resirkulert metall og på den måten gjøre metallet betydelig bedre i forhold til fotavtrykk. I AluGreen så har vi mange partnere, mange industripartnere. Som er relevant for elektrifisering, store strukturer og bil. Og vi har hele verdikjeder med i konsortiet. Store, små bedrifter, og som jobber i tett dialog, og som skal til sammen være med å bygge kompetanse sammen med SINTEF og NTNU, som er verdensledende innenfor aluminiumsforskning. Hvordan kan vi da ta den kompetansen raskest mulig inn i nye produkter og ny kunnskap. Så her er innovasjonsøkosystemet i AluGreen. Vi har dette her er det første av de grønne plattformprosjektene som startet i 2021. Vi har et kompetanseprosjekt som er med å tette kompetansehullene. Vi jobber tett sammen med industriforskningsmiljøer og i tillegg de bedriftene som også er med og skal bygge nye løsninger basert på metall, aluminium, med mest mulig bruk av resirkulert skrap. Så bare noen eksempler på piloter og demonstratorer som vi jobber med i AluGreen. Et eksempel som vi synes og har veldig lyst til å ta fram, det er at vi jobber sammen med offentlig sektor. Det her prosjektet her som går på å bygge en ny bru nå i Trondheim, det er en gang-sykkelbru som kommer over jernbanen der, som Statens vegvesen har bestilt, og som Leirvik som en partner i AluGreen skal bygge, basert på metall som har kommet fra plattform, Gyda-plattformen som har stått i Nordsjøen i mange, mange år. Aker har tatt det til Stord, har skrapet det, og tatt ut aluminiumet som vi i Hydro har tatt inn i våre smeltestøperi, og laget nye produkter ut av det, og som da skal inn i hangarbrua. Det er så mye mer sirkulært enn det kan det kanskje ikke bli. Et annet eksempel der vi også jobber med offentlig sektor, med en grutta bru, det er en bilbru som er en av de første som skal bygges i Fondalsnes eller i Rauma kommune. Og her skal vi jobbe med Møre og Romsdal fylkeskommune. Ja. Og den brua her skal også bygges da med aluminium med best mulig fotavtrykk. I den brua så skal vi ta metall, brukt metall og blande det sammen med primærmetall og på den måten dekarbonisere
støperier og produksjon i Hydro. Og et tredje eksempel som jeg har lyst til å ta fram også, der vi også jobber med offentlig sektor, det er kraftmaster. Dette er et, vi har jobbet sammen med Statnett i mange år. Nå i Alle Green så skal vi være med å bidra til å bygge en demonstratorlinje på Haugalandet, Blåfallet i Sparvik, med 18 sånne kraftmaster, og der vi skal bruke det grønneste av det grønne aluminium, som er sirkulær, som en del av sirkulære. I tillegg til at vi også skal bygge kabel med brukskrap og fundament med en helt ny type betong, som er 70% bedre fotavtrykk enn standardbetong, der aluminium er en del av løsningen. Offentlig sektor er utrolig viktig for å klare å realisere grønn innovasjon. Og offentlig sektor er jo en stor innkjøper og utbygger, og da er det viktig at også offentlig sektor er med å drive fram innovasjon. Ikke minst på det med livsløpskostnader. Det vi prøver å fronte er at i alle bærekraftige utlysninger og konkurranser så må vedlikeholdskost inn i konkurransen for å sikre bærekraftige anskaffelser. Opp til ganske nylig så har det vært alt for mye fokus bare på innkjøpskost. Vi er nødt til å ta med vedlikeholdskost, og der har aluminium en veldig gunstig sammenlignet med andre materialer, fordi at det tåler veldig godt sjøvatten, for eksempel. Og derfor er det den kompetansen med livssykluskost og livssyklusanalyser må dyrkes, og den må inn i alle konkurranser, og det jobber vi også selvsagt med i Alu Green. Og så har jeg lyst til å utfordre det offentlige og kunne være litt mer innovativ. Det er jo noe som heter for innovative anskaffelser, innkjøp. Og her tror jeg gjennom det så kan det offentlige være en pådriver for å få til grønn innovasjon. Og her er det masse muligheter i anskaffelsesverket, virkemiddelapparatet, også det med OPS, offentlig-privat samarbeid. Vi jobber med nye produkter, og nye produkter, aluminium, det er ikke et nytt materiale, men det er et relativt nytt materiale. Men der kommer vi også inn med masse andre løsninger, og som utfordrer standardverket. Så her er det jo noen ganger så må vi bygge nye standarder, om ikke på aluminium, men i hvert fall med den der nye aluminiumsarmerte betongen. Og det vi ser da, det er at det tar veldig lang tid. 5-10 år, det er alt for lang tid. Her må vi, er det mulighet å jobbe sammen med det offentlige for å klare å redusere den tida. Og så vil jeg også snakke fram det med tverrfaglighet og verdikjedeprosjekter. Alu Green har vært et kjempe... Jeg har vært med i veldig mange prosjekter, både kompetanseprosjekter og IPM-prosjekter, men det å jobbe i grønn plattform, jobbe tett med industriaktører og kompetansebyggere, eller universitet og forskningsinstitutt, den symbiosen der er utrolig viktig, der vi får mye tettere dialog, og vi kan peke på kompetansehull som må løses der og da, og ikke at vi må gå gjennom en ny søknadsrunde for å få offentlig finansiering. Så det her synes jeg det er kjempeviktig, og det med tverrfaglighet er jo en utrolig... alle snakker om det, og jeg tror nok kanskje at mange av prosjektene kan bli enda bedre på å dyrke det. For her skal vi lage nye produkter, så er arkitekter, designere, produktutviklere, materialteknologi og miljøteknologi. Alt det der må gå hånd i hånd, for alle sammen er like viktige for at resultatet skal bli bra. Og så er det til høyre her, så vi har bygd en del ting, sirkulære produkter, og jeg har lyst til å ta fram en ferge som går i Ampere, som går over Sognefjorden, som var bygd i 2015 med batteridreven teknologi, og vi den nederste på Medstrøm, som nå går i Stavanger-området, som den første høyhastighetsbåten med aluminium. Og det er jo fantastisk at vi klarer å få til det her, men det holder jo ikke med at vi har en og en, vi skal ha 100. Derfor det med skalering er kjempeviktig, og det er kanskje noe en kunne utfordre som går utover det med grønn plattform. Vi må ha hjelp til litt risikoavlastning og skalering for at vi skal klare å bygge det. Supert, tusen takk. Det er jo ikke rart at vi som jobber med grønn plattform bare går rundt og smiler på jobben.
Neste innlegg, Kristine Nore, partner i Omtre og prosjektleder i Sirkte. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Kan jeg få trykke også? Oi. Yes, Sirkte, vi etablerer den ekte verdikjeden for tre. Kommer litt tilbake til hva vi mener med verdikjeden. Bare først innom sirkulærøkonomi. Den ideelle sirkulære verden hadde jo gått igjen og igjen og igjen, og så er det ingenting som fungerer evig. Alt er forgjengelig, og det må vi ta med inn i kabalen. FNs miljøprogram har kommet i fjor med en rapport på hvordan vi skal bygge, og fremtidens bygg, de er stort sett bygd. I 2050 så er 80% av de byggene som er her i dag, de finnes. Og hva skal vi gjøre da for å ivareta det vi har? Da er det UF-strategi, som vi kaller det, som er den sirkulære strategien. Vi skal ikke bygge mer enn vi må, vi skal bruke det vi har, og vi skal selvfølgelig øke sirkulariteten. Vi flytter fra å bygge med dagens materialer til mer biobaserte materialer, sier FN, og selvfølgelig må forbedre det vi har av ikke fornybare materialer. Og byggenæringen har det største potensialet innenfor sirkulærøkonomien. Det viste også Trond. Halvparten av råvareutvinningen globalt går til produkter som skal inn i bygg. Det betyr jo også at dagens bygg er materialbanker for fremtidens bygg. Det er relativt oversiktlige og langsiktige prosesser rundt bygging, som gjør at den kan planlegge. Og vi har ganske gode klimagassregnskap, i hvert fall på produktnivå. Hvordan du kobler sammen det her, der er det ikke kommet så langt. Og så gjelder det veldig store volymer, da, naturligvis, siden det også er halvparten av råvarene våre. Jeg synes det er veldig festlig at vi snakker om verdikjeder, i hvert fall på materialnivå. Jeg skjønner jo det her med lenker, at det skal henge sammen, men dette er jo ikke en kjede. Det er ikke dette en verdilinje, stort sett. Det er jo ut ifra råvare og tilbake til ingenting, men det kan snu, komme tilbake til. Her er Sirktre, som jeg er så heldig å holde i. Selvfølgelig et tverrsnitt av et tre. Vi prøver å bygge en stamme, noe som blir stående igjen etter oss. Mye av det er hva som skjer ute i verden, hva vi får til videre. Vi har allerede 4 pågående e-prosjekter som har kommet ut av sirkelen. Vi fokuserer på ombruk av heltre. Det er jo det vanskeligste. Ombruk, materialgjenvinning av flis, pluss å redusere stålandelen i trebygg. Og så viser vi at det faktisk fungerer. Vi bygger markedet og viser frem at vi kan få det til. Og så har vi med oss katapulten her, som er veldig vesentlig i Sirktre. Veldig takknemlig for. Og i tillegg så har vi også, sånn som alle andre, forskningsprosjekt, følgeforskning, som følger oss og peker på reelle konsekvenser og betydning, sånn at vi vet at det vi gjør er godt nok. Bedre enn godt nok. På samme måte som veldig mange av de andre prosjektene, så har vi fått en liten ekstra boom. Vi begynner jo her med at vi lukker verdikjeden for materialgjenvinning og ombruk for tre, åpenbart. Vi er veldig glad i 8-tallet, og 8-tallet henger sammen med vår ambisjon om at halvparten av det som er treavfall, som vi kaller det i dag, vi snakker egentlig ikke om avfall, vi snakker om ressurser, men vi har ikke fått fjernet det ordet fra ordboka enda. Halvparten av det bør inn igjen som byggevarer i bygg, fordi da blir de også lagret der, og blir der en generasjon til, i det minste. Men at vi reduserer norsk klimafotavtrykk med 8%, det henger både sammen med ombruk av den 8% inn igjen i bygg, og det at vi bygger for å demontere. Og der fikk vi hjelp fra lovgivningen i fjor. Det er i norsk lovverk at vi skal bygge for å kunne demontere. Og det har en kjempeeffekt med å øke levetiden på byggevarene. Utfordringen er at vi er ikke helt enige i hva det betyr. Det må standardiseres. Det må vises frem hva betyr det for tre, så vi har skrevet inn det standarder og har lyst til å begynne på den standarden også. Dette er det største Sirktre-prosjektet. Her er våre 28 partnere. Og det går an å se veldig mye mer om hva vi er lett på våre nettsider. Der ligger et magasin, og det ligger
filmer fra alle delprosjektene, og det ligger lange seminarer som vi har årlig. Dette er den ekte verdikjeden for tre, i hvert fall en av dem. Her gjelder det ombruk av heltre. Her har vi dratt fram alle de prosessene som må til for å få dette her til å bli en ekte kjede. Og som kjent så er ikke en kjede sterkere enn sitt svakeste ledd, så her kreves det hjelp i veldig mange av de prosessene for å få det her til å snu. Og så har regjeringen hjulpet oss både med å lure på om de skal etablere et samfunnsoppdrag for sirkulær økonomi, men også med å sette ned en ekspertgruppe. Og jeg er så heldig å være medlem av denne ekspertgruppen for virkemidler for å fremme sirkulære aktiviteter. Det henger jo sammen med vi som er samlet her. Fram til mandag så stilte vi spørsmål både til en referansegruppe og til alle. Alle kunne spille inn hva trenger vi for å bli sirkulære, hva mangler av marked, teknologi, reguleringer, kunnskap, bevissthet, avgifter eller subsidier, altså bredere enn de virkemiddelkameratene som er her i dag, og hvilke endringer trengs. Et spørsmål er jo, nå synes det veldig lite det skulle vært over det hele, trenger vi en krise? Husk på her at Grønn plattform er faktisk tredje koronapakke. Det var første starten i Stortinget. Så, og det finnes jo nok kriser å peke på til å altså, vise at sirkulærøkonomi trengs. Bare her er gjengen også, så ser sånne eksperter ut da. Bare fort igjennom noen eksempler. Her, sånn ser det ut i dag, det må vi slutte med. Dette er resultater av å rydde opp i en sånn her. Dette har blitt et fjøs, ganske stort, med 75% ombruk. Det gjorde vi for 2 år siden. Her er det et bolighus som er helsirkulært. Det her skal oppføres nå på Ørlandet. Her er det et leilighetskompleks med fleksible boliger som er tilpasset å kunne leve i et helt livsløp, som også håper å realisere. Her er det fra en låve som er på vei til å bli plukket ned. Det var ferdig i går, og det skal bli et sauefjøs i nabokommunen med mye bruk av de samme materialene. Standardisering var gjennom. Heldigvis det kommer både ovenifra og nedenifra. ISO 59000-serien går på sirkulær økonomi, overordnet. SEN utvikler sirkulær konstruksjon, som er veldig bra. Vi har jobbet med å etablere norske standarder på ombruk av tre. Først sortering, gradering, med disse tre som faktisk utgis nå i oktober. Og så har vi en lang ønskeliste over standarder, som også jeg nevnte i sted, som vi må ha på plass for å få det her til å snu. Og vi er kjempeheldige som er tidlig ute og kan skrive norske standarder, som da får erfaring som vi kan gi videre oppover til Europa og ut i verden. Siste foil. Hva har vi igjen? Altså, vi etablerer den ekte, og den må også være lønnsom for å være reell. Verdikjeden for tre. Og så sirkulasjon, faktisk. Dette er en kombinasjon av evolusjon, revolusjon, sirkulasjon, ikke lasjon, sirkulasjon. Vi vil rett og slett ha en liten revolusjon for å få sirkulasjon på plass. Bygge markeder, bygge standardisering og samarbeid regionalt nordisk. Ja, takk for meg. Tusen takk for Kristine. Da er det neste innlegg fra Hanne Tigre, bærekraftsdirektør i Scale AQ og prosjektleder i Sirka AQ. Vær så god. Ja, takk for det. I sjømat- eller havbruksnæringen, det handler om de store plastkonstruksjonene. Og hva er problemet? Det er jo store mengder plast som brukes i oppdrettsanleggene. Og totalt så er det i bruk rundt 230 000 tonn plast i Norge. Vi må huske på også at dette er en stor internasjonal næring, så i tillegg så kommer alle tonnene som brukes ut i i alle havbruksproduserende land.
Og i, det her er også tall fra Norge, i havbruksnæringen så genereres det årlig rundt opp til kanskje 30 000 tonn med plast. Og totalt sett så står plast for 7% av Norges årlige klimautslipp, men da er også rest, altså mengde av, ikke bare fra havbruksnæringen, men også resten av plastforbruket. Og kun 22% resirkuleres. Og det her er jo selvfølgelig ressurser som kan gå inn i sirkulære verdikjeder. Og her har vi gjort en liten kartlegging i prosjektet i forhold til mengde plast i oppdrettsanlegg langs kysten. Og i havbruksnæringen så er vi jo delt inn i 13 produksjonsområder, og det her gjenspeiler jo egentlig antall lokaliteter og antall merder som står ute i sjøen, de mer blåe sirklene. Så vi i prosjektet Sirk Aku, vi skal utvikle sirkulære løsninger for en av de største avfallstrømmene i oppdrettsnæringen, som er plastmaterialer fra utrangert oppdrettsanlegg. Som man kan se på bildet her, så har vi jo både nøteren, det er tau, det er forslanger, det er ikke minst flytekragen som holder hele konstruksjonen opp, og det er bunnring, og det er også masse andre ulike komponenter. Så i prosjektet, vi er partnere i hele verdikjeden. Vi har med oppdrettsselskap som er Sinkaberg, vi har med rørprodusent som er Hallingplast, vi har med en resirkulerer som er Ocean Ice, og så er det Scale som er en utstyrsleverandør til havbruksnæringen. I tillegg så har vi med flotte forskningsinstitutter som SINTEF Ocean, Nordner, Oslo Met, som universiteter, og ikke minst Katapultsenteret Future Materials. Vi skal, vi jobber med gjenbruk, vi jobber med reparasjon, vi jobber med levetidsforlengelse, og vi jobber med økt bruk av det med resirkulert plast. Vi ønsker å lukke sløyfa. Og vi jobber også med økodesign og systemisk design for fremtidens oppdrettsutstyr, og vi utvikler nå miljødokumentasjon og digitale løsninger for sporbarhet gjennom hele denne verdikjeden. Og litt om resultatene. Vi har allerede oppnådd, vi er nå stolt av de resultatene, vi har oppnådd allerede redusert bruk av jomfruelig plast. I 2023 så hadde vi nå redusert med nesten 400 tonn, og vi også ser at vi øker andel resirkulert plastmateriale i produktene. Dette betyr jo også betydelig reduksjon av CO2, altså klimautslippene. Så prosjektet, de fører til store ringvirkninger hos industriaktørene. I neste uke så skal Scale ha en åpning av en stasjon ut på Frøya, der vi tar imot noe brukt utstyr. Vi vurderer det, vi reparerer det. Man bruker det direkte til gjenbruk, eller vi lager flakes av det, og så går det tilbake til rørprodusenten Hallingplast, som lager nye produkter til oppdrettsnæringen. Så gjennom det har vi faktisk klart å lukke sløyfa. Hos Ocean Eye så investeres det i en ny granuleringslinje for tau. Tau er et viktig også i forhold til en sånn forsøplingsproblematikk, taustumpa. Så der skjer det også masse. Sinkaberg, som er oppdretteren, de tar jo i bruk de her nye utstyret. Det er et oppslag om gjenbruk av gamle flytekrager som de bruker til bunnring. De bruker også vannfôringsslanger laget av resirkulert materiale fra gammelt oppdrettsutstyr. Så her er noen bilder fra Hallingplast, som nå har alt det svarte her, er resirkulert materiale fra gammelt oppdrettsutstyr, som nå er en del av den industrielle produksjonen av det type utstyret. Her ser dere håndlista står på en oppdrettsmær.
Ja, og det med standarder, det jo mange som har nevnt det, men for det her prosjektet så er det avgjørende at det resirkulerte materialet er av like god kvalitet som det jomfruelig når det skal brukes i værende konstruksjoner. Det her volumet er, og råvareprisene også blir høy nok til at det her blir lønnsomt. Det krever at vi må ha kontroll på råstoffet, vi må kunne dokumentere det, og det må være vitenskapelig basert. Og det er helt sentralt det forskningsmiljøet nå gjør i dette prosjektet, både med å teste i tanken på Tyol, det Norner gjør i forhold til å sikre kvaliteten på det råstoffet. For vi kan ikke gå på bekostning, det kan ikke være konstruksjoner som står i havet med 200 000 fisk som som ikke holder den fisken i mæra. Så det er helt sentralt. Så derfor, vi har jo en rekke standarder, forskrifter som en oppdrettskonstruksjon skal tilfredsstille. Og det kommer jo også flere standarder nå fra EU innenfor SEN-standarder og sånne ting. Så det er et av områdene som er viktig. Det med dataflyt gjennom verdikjeden og ser vi er sentralt. I år så får vi jo implementert denne utvidet produsentansvarsordningen for plastutstyr for fiskeri og havbruk. Og prosjektet her nå er i forkant av EU-lovgivningen. Vi utvikler digitale produktbass for å sikre sporbarhet gjennom den sirkulære verdikjeden. Og vi jobber masse også med miljødokumentasjon for å forbedre miljøbeslutninger. Så litt om det her med at innspill da, til myndigheter og virkemiddelapparat. Regelverket må virke i samme retning. Sirkulærøkonomi må hensynstas i utformingen av standarder og regelverk. I dag er det jo sånn at alle etablerte strukturer er lineære, og det er begrensninger i forhold til å bruke resirkulert materiale i noen av de standardene her. I tillegg så er det jo viktig med det her med finansiell risikoavlastning. Alle aktørene i denne sirkulære verdikjeden må tjene penger for at vi skal lykkes med å øke sirkulariteten. Vi må ha tålmodighet, det kommer opp nye forretningsmodeller, og det må være betalingsvilje. Så det her grønn plattformvirkemidlet har vært ekstremt viktig for å lykkes med det prosjektet her. Det må også tilrettelegges for sirkulære verdikjeder. Det vi ser, sant? Det kreves mer dataflyt, informasjonsflyten mellom bedriftene, er viktigere, altså er større enn i dag, så det er også et tema jeg ønsker å trekke frem. Her er flotte partnerene, og vi har også en hjemmeside der dere kan lese mer om prosjektet. Det legges ut litt informasjon der, og kan, ja, litt nyheter og sånne ting. Takk for meg. Tusen takk, Anne. Da er siste i denne bolken, Jon Jakobsen, partner i Wilder og co-founder av Nordic Circles og prosjektleder i Oppstilk Metall. Vær så god. Mange takk. Det var hyggelig å bli invitert her. Vi er jo newbien. Vi har akkurat begynt på et grønt plattformprosjekt, og jeg har aldri skrevet en søknad før. Jeg har skrevet grønt plattformsøknad. Det skulle jeg gjerne visst før jeg gjorde det, for det var mye arbeid. Men grunnen til at vi søkte Grønn Plattform-prosjekt, det var fordi at vi skulle samle en hel verdikjede til noe som aldri hadde vært gjort før, og gjennom to industrier som ikke hadde snakket med hverandre før, som er byggindustrien og shippingindustrien. Og byggindustrien og shippingindustrien er jo ikke kjent for sine innovative miljøer, heller ganske konservativ gjeng. Så her har vi hatt mye å streame. Og nå skal jeg fortelle dere hva vi holder på med før feedbacken tar med. I dag så altså resirkulerer vi alle skip. Vi ender opp på noen strender i Bangladesh og India, som vi har sett noen skipe bilder av. Og så i EU så ender det opp i Tyrkia, hvor vi har en litt bedre standard.
men ikke bra nok der heller. Vi fant ut at om de stålplattene er ganske bra, kan vi ikke bare demontere de skipene? Så vi har rett og slett nå tatt og demontert flere skip, fordi kvaliteten er veldig bra. Og så har vi fått laget vår egen metode for å få de resertifisert og rense på nytt, og da går de inn og lager byggeprodukter i eiendomsbransjen. Og der ser dere for løren. Vi har gjort flere piloter nå. Det funker, de er C-merket, alt går som en kule. Men det er egentlig to problemer vi løser. Et tonn nytt stål som vi importerer stort sett fra Asia, er 2,8 tonn CO2 i dag. Og vi tror det egentlig er mye verre, fordi at jernmalmen som de ikke rapporterer på kommer fra Brasil. Fra andre sier jorda, så antagelig ligger den på rundt 5-6. Når vi har gjort dette, så har Vestforsk vist at vi har 0,17, altså vi fjerner nesten all CO2-utslippet på det. Og det er like bra kvalitet. Det andre problemet vi har, visste dere at Norge eier 5% av alle skip i verden? Lille Norge gjør det. Det er ca. 4000 skip som går rundt omkring som vi har direkte eller deleierskap i. DNB er den største shippingbanken i verden. Og de har en utfordring med å gjøre bærekraftig dekommisjon. Fordi Tyrkia er ikke bra nok. Asia er en katastrofe. Så de trenger det. I tillegg så kommer det så masse nye regler til dem nå. I forhold til at de må øke effektiviteten på skipene sine, at det er veldig mange skip som skal til dekommisjon i de neste årene. De må fornye flåten, for de blir ikke lønnsomme å ha gående. Det er rett og slett ikke lov. Og da har de jo en kjempeutfordring, for det er bare Tyrkia som kan ta imot det som er EU-registrert. Og de har sagt at de kommer til å bli sprengt på kapasitet. Så hvorfor skal Norge gjøre noe med dette da? Jo, vi har aldri en industri som kan gjøre det. Den eksisterer bare at de har holdt på med olje. Det at vi kan flippe den samme kompetansen til å jobbe med noe så grønt og fett som å oppsirkulere stål. Det er de samme folka, det er de samme anleggene, vi er 7 EU-godkjente verft i Norge. Tyrkia er bare 9. Ja, da du ser 4000. I tillegg til det, så skal vi rydde opp 1,8 millioner tonn stål som er ute i Nordsjøen, så vi har allerede bygd infrastrukturen til å håndtere nedfallstrømmer for miljøavfall, noe Tyrkia og de andre ikke har. De gjør det inne på yarden, men i det den lastebilen kjører ut av gjæret, liksom fra verftet, så aner vi ikke hvor denne spesten drar. Og så har vi også noe som er bra, vi er stolte av i Norge, vi har gode arbeidsforhold. Så har vi, som dere så i dette konsortiet, vi har også med oss hele byggeindustrien, så etterspørselen og markedet har vi fra dag 1. Jeg skal fortelle noe om det helt til slutt her. Og så har du den siste tingen. Det kommer til å bli veldig dyrt å importere alt dette stålet fra nå. Faktisk så sier EU nå at vi må alt stål som er i Europa må vi bare beskytte, for vi må ikke sende det ut, for vi trenger tilgangen. Tilgangen til stål har gått ned, det med 20% eller noe sånt nå, så det har begynt å bli et politisk tema. EU har laget en egen strategi på det, som sier at vi må sikre oss stål. Vi kan ikke være avhengig av Kina for å få tak i stål. Og her ser dere hvorfor vi skal gjøre dette her. Vi trenger kun 4 av disse store skipene i året, og så har vi en lønnsom forretningsmodell. Og det er faktisk ganske mye penger også. Men sjekk her da. På et 10-årsperspektiv så er det 750 000 tonn miljøvennlig stål som vi tar inn. Men byggbransjen alene bruker 300 000 tonn stål i året, folkens. Så dette er jo ikke, dette er noe vi burde gjort mye større. Vi slipper å importere 4,5 millioner tonn CO2 fra utlandet i forhold til det som kommer med de nye reglene som må gjøres. Vi kan bare gjøre det selv, for vi har stål allerede. Hva bruker Oslo i året? CO2 er det 1 million. Så det er 4 år da, for Oslo. Så kan de bare fortsette. Og så ser du lønnsomheten ligger her. Hvis vi kommer opp i 4 skip, så konkurrerer vi for første gang med Tyrkia. Og det har vi aldri hatt en sjanse til å gjøre før. Hvor langt er vi kommet? På tiden aner jeg ikke, men jeg prøver bare å snakke så fort jeg kan. Vi har laget en ny standard for resertifisering av stål. Den er godkjent av Norsk Stålforbund, alt mulig som er. Vi har allerede oppsirkulert en ombygd supertanker, altså vi snakker svære båter. Jeg skal vise dere hvordan den ser ut. Vi har gjort masse piloter, så alt det tekniske, alle sånn CE-merkinger og snart nå også miljøberegningene er noe som heter EPD. Det er snart klart. Og vi har gjort dette, vi begynner å se hvordan vi skal produsere det, og da søkte vi jo da, fikk med hele verdikjeden i dette grønn plattform-prosjektet, vår første søknad, og det er da en prosjektkostnad på 171 millioner.
som viser seg, jeg trodde jeg aldri hørt om så mye penger I mitt liv, helt til jeg ble kjent med shipping, som sånn, ja, det det koster for broa på båten vår. Så kjempefint at du har fått tak I det, men jeg tror vi trenger litt større løftene. I går så fikk vi vår første store ordre på flere hundre tonn med byggematerialer av Bare og Riber I Bergen. De var, det vi glad for. De var dritsure for at alle pilotene hadde endt opp I Oslo, så de bestilte til Bergen. Hva det dere driver med? Og I går så signerte vi også intensjonsavtalen med et av Norges største rederier på skipene hjem for første gang. Ikke det fett? Her ser dere hva det ser ut. Sånn, den har vi laget byggematerialer. Det en ombygd supertanker. Så det ganske heftige greier. For å få dette tid, hvor mange minutter har vi igjen? 10? 2? Her utfordringen vår. Vi må opp på 25% oppsirkulær. Altså det bare 25% av skipet vi trenger for oppsirkulær I stålplater for å ha det lønnsomt. Og så trenger vi 4 skip I året. Da har vi det gående, men I dag ligger vi på 21. Vi må opp på 25 for å komme konkurrere med Tyrkia. Og for å få til det, så må vi ha erfaring og eksperimentering. Det der grønn plattform helt fantastisk. Sintef og hele gjengen sitter sammen og finner ut okay, hvordan får vi, øker vi graden vi kan oppsirkulere. Så det den andre, vi må få ned kostnaden, fordi at kostnadsnivået bygd for oljerigg. Altså, det en helt annen økonomi. Da det sånn tøysepenger og monopolpenger. Altså, det en helt annen margin. Og det også et enormt miljøavfall som ligger I det, som gjør at det en annen retning som de har jobbet etter. Så de har en heis som koster 1 milliard for å heise på oljerigget. Det liksom en annen ballgame. Så vi trenger å komme oss, vi ligger på 12,8 kroner kiloen I dag, og vi må ned på 10. Og det, til det så ønsker vi å få litt mer hjelp av det offentlige. Det vi ser at det noen konkrete investeringer som må gjøres, og så det risikoavlastning. Fordi at det rederiet, de får 6 millioner dollar hvis de sender den til Tyrkia. I Norge vil de få 0 I dag. Hvis vi kommer opp I 25% oppsettningsgrad, så vi med. Det lille punktet som ligger der. Fordi at hver eneste prosent vi flytter opp av oppsirkuleringsgrad har så høy verdi. For skrapstål selger du for 3,50. Et ferdig stålprodukt selger du for 36 kroner. Der ligger det. Men, tusen takk for meg. Tusen takk, Jon. Ja, vi hadde vel litt sånn målsetning om at alle skulle gå ut med et skikkelig bredt smil når de var ferdige på frokostmøtet, og det håper jeg virkelig har klart å innfri deg. Det mye håpefullt. Nå skal vi bevege oss over til neste siste postprogrammet. Jon, du må ikke gå så langt, for nå det vi skal ha, det sofa-dialogen. Det liksom, den sofa, ja, riktig, du gikk mot sofaen, men det, altså, den sofa-dialogen den blitt en liten barkrakk-dialog, fordi at ellers hadde dere ikke kommet til å se de som satt der. Så vi håper det greit. Så skal vi få opp igjen Jon, og så skal vi få opp igjen Aslaug og Arve. Og så, tema det hvordan kan potensialet I grønn plattform utnyttes enda bedre? Tusen takk, veldig hyggelig å være med. Og ekstra gøy å få lov å følge med på og høre om resultatene fra det som vi satt I gang for litt mer enn 3 år siden. Og det var jo mye arbeid. Det må vi vel være så ærlig å si. Så superinspirerende å få innblikk I hva prosjektene har klart å sette I gang. Noen har jo veldig konkrete resultater å vise til allerede. Noen ser vi har fått en veldig god start. Og her har vi jo også med oss 3 representanter fra litt ulike poster I prosjektene. Litt ulike perspektiver på hva som skal til. Så det jeg har lyst til at vi skal gjøre nå å gå litt bak disse slidene, bak disse glossy fortellingene. Hva det som kan gjøre at vi kan sikre at vi får tatt ut potensialet I prosjektene? Hva det som gnagsårene? Hvilke meldinger bør vi sende med til virkemiddelaktørene, departementene, politikken? Ekspertgruppen for den saks skyld, for å sørge for at vi kan få enda bedre, enda raskere omstilling og enda mer grønt for penger. Så
jeg lurer på om jeg skal starte med deg, Aslaug. Kan du fortelle litt grann først om noen gode erfaringer? Start med det. Jo, takk. Det vil jeg veldig gjerne. Og først vil jeg jo si at erfaringene så langt at Grønn Plattform veldig, veldig bra. Og til politikere og departementsfolk som her, så tenker jeg det å ikke alltid måtte finne på noe nytt, men å justere ting som funker, sånn at det funker enda bedre, det har jeg litt trua på. Så vær så still og tenk litt sånn, og ikke bare tenk at nå må vi finne på noe nytt. Så det liksom første budskapet. Og vi var jo inne på det mange av oss som snakket i sted, det med å ha med hele verdikjeden. Det blir veldig feil av meg å skulle sette ulike virkemiddeltyper opp mot hverandre. Men hvis du ser et grønn plattformprosjekt, så har du egentlig samlet mange IPN-er og KSB-er inn i ett prosjekt. Og fordelen med å gjøre det, at du får hele verdikjeden. Og så er jeg veldig enig med Sirtre at verdikjeden går sånn. Den går ikke sånn. Men at du har alle aksjørene langs der, sånn at du må dra det ut mot industrialisering, det er krav om det, du må dra det ut mot å tenke mot eksport, det er superviktig. For det utfordrer og forbedrer grensesnittet mellom de ulike aktørene. Vi får den der handoveren fra forskningsinstituttene via katapultsentrene til industrialiseringen, og alle fra materialleverandør til produsent til kunde. Og at de snakker sammen og går gjennom de grensesnittene, det er kjempeverdifullt. For vi ser at med å gjøre det, så lærer vi hverandre bedre å kjenne, og jeg ser at det er mange spin-offs, altså andre kommersielle prosjekter, som kommer til resultat av at folk snakker sammen i plattformprosjektene, som øker markedet videre. Kjempeinteressant. Arve, kanskje du har lyst til å følge opp litt på akkurat det? Jeg må først og fremst si at hva skal jeg si, det er helt og holdt. Og jeg nevnte tidligere i dag, så det at grunnplattene fasiliterer fart. Og at man kan jobbe parallelt på flere deler av en virkende apparat. Det er fra kompetanse, innovasjon, demo, at man kjører ting på den måten der. Og det er veldig bra. For ellers kan ting ta tid, og det er tunge søknadsprosesser og verktøy hvis du skal gjøre det sertifisert. Så jeg liker denne formen her, og det ligner litt på FME-strategi og det, men det er mer langsiktige, mer kompetansebyggende prosjekter, ikke en så stor innovasjonsgrad som du har her. Og det er viktig at den teknologien blir tatt i bruk, og jeg ser på dette virkemidlet som det vil fasilitere det i større grad nå. Så ordningen er bra. Du får en veldig godt samspill mellom alle aktørene her. Og jeg vet ikke hvordan man kan gjøre det bedre. Hvordan man kan akselere det grønne skiftet. Men det går jo mer på hvor mye myndighetene er villige til å satse på dette. Og hvor mye hjertet er villige til å gi disse bedriftene. For det er jo veldig umoden teknologi i mange settinger som man tar i bruk, og utført synes jeg, det tror jeg må til, og det er sånn har vært alltid. Så vi skal komme litt mer tilbake igjen til hva vi kan gjøre bedre, men jeg har lyst til å høre fra Jon også. Du sa du er newbie i Grønn Plattform, men du har jo grunnet mye annet før. Ja. Så du har jo også med deg noen verdifulle erfaringer inn, og vil gjerne høre hva du har observert så langt. Ja, så da må jeg snakke om et halvt år med Grønn Plattform. Og det er jo først og fremst søknadsprosessen. Det som jeg savnet, som jeg nevnte for deg også, det er at jeg var litt usikker på hva som... Altså, alle snakker om hva vi ønsker av myndighetene, men jeg synes også vi skal gå andre veien. Hva forventer dere av meg? Altså når jeg skal skrive den søknaden, hva er det jeg faktisk skal levere på? Er dette verdt å gjøre? Altså mye tydeligere på hva er det, hvorfor skal vi gjøre dette? Det var noe som jeg synes var litt rart. Og så var det å søke om innovasjon, altså søke penger til innovasjon er jo rart i seg selv, for du aner jo ikke hva det kommer til å koste, fordi at ideen er ikke laget enda. Så jeg er vant til å jobbe med dette i næringslivet i snart 21, cirka 21 år.
Og da jobber vi alltid i sånne batcher, sant? Hvor du flytter deg, okay, hvis du oppnår det målet, så får du så mye ressurser, hvis du flytter så langt, så får du så mye ressurser, mens her søker vi om et svært beløp. Men det jeg synes fungerer veldig bra med Grønn Plattform, og det har jeg lyst til å fremheve veldig, det er at vi hadde aldri samlet den gjengen uten Grønn Plattform. Det var først når vi hadde liksom muligheten til det, at de lette seg fram til å gjøre det. Men litt sånn inngangen synes jeg var litt uklar, for å si. Hva skal til da for å få en sånn stor gruppe, et sånn stor konsortium til å fungere sammen, og til å faktisk få et godt resultat i prosjektet? Felles mål. Ja. Overliggende felles mål som alle tror på. Det å forstå, det er fra alle innovasjoner jeg jobber med, det er at når du virkelig forstår utfordringene til den du skal samarbeide med, ikke bare hva du trenger opp noe selv, men du forstår hva deres utfordringer. Der tror jeg veldig mye nøkkelen ligger. Og det er ikke alltid de vil si. Og det tar litt tid, du må bli kjent med folk for å gjøre det. Jeg mener innovasjon er 98% telefonsamtaler og 2% forskning. Fordi jeg sitter bare på telefonen for å få folk. Du skal ikke overvinne noen, men du prøver å vinne de over. Sant? Det er en liten forskjell der, at de virkelig forstår hvorfor de skal gjøre det. Og når du først får den energien, sånn som vi har fått til i Grønn Plattform, eller Drammen Helsepark, som er Norges første helsebydel, som vi også har jobbet mye med. Så når du først får den driven, så kommer folk sammen. Og da får du også med deg forskningen. Så er det jo noen utfordringer der som jeg kan snakke om etterpå med. Vi skal få opp farten i Grønn Plattform, men der har vi noen kulturelle utfordringer som definitivt må jobbes med. Du kan komme tilbake til det også. Kjempefint. Altså, du har også sagt noe om hva som skal til for å få et stort konsortium til å fungere og få resultater i prosjektene. Ja, jeg synes det var ekstremt godt sagt, som du sier. Altså, det er 98% telefonsamtaler og 2% forskning. Det er i hvert fall utrolig viktig at ikke vi ikke undervurderer prosjektadministrasjonen. Og det er ikke fordi at vi skal byråkrati. Det er fordi at vi må ha den rollen til å ta ut synergiene, snakke med folk, kan bringe de sammen, være lim i prosjektorganisasjonen. Og det har vært en liten svakhet i Grønn Plattform, i hvert fall i de første rundene, så kunne de ikke sette opp en egen arbeidsmarkedorganisasjon, de måtte liksom gjemme det inn i alt mulig annet, som en egentlig ikke nevner det noe sted. Men ikke være så redd for å sette det på dagsorden. Altså, vi trenger det livet i organisasjonen. Så det er et av de rådene som jeg ønsker å gi videre. Kjempefint. Da er vi egentlig over i at vi kan begynne å snakke litt om gnagsårene da. Arbe, har du noen gnagsår du har lyst til å dele med forsamlingen her? Dere ser jo mange forskjellige prosjekter. Ja, det er det med prosjektadministrasjon som har vært litt vanskelig å få finansiering til eller få dekket i utgiftene. Det er et møste for at man skal greie å arrangere møteplasser, workshops og så videre, og for å få den gode samhandling mellom partnerne til prosjektet. Søknadsprosessene har også vært litt annerledes enn de andre virkemiddelapparatene vi har vært involvert i. For eksempel mot Forskningsrådet, mot Horizon Europe, så bidrar det å bli ganske standardisert hvordan man tenker og hvordan pengestrømmene går inn i prosjektet og blir fordelt til de forskjellige partnerne. Her er det ganske annerledes og litt mer komplisert. Så en standardisering der på hvordan man skal gjøre det hadde vært en fordel. Et lite tips der til oss i virkemiddelapparatet altså. Ja, så hvis vi kunne samarbeide internt, og så heller at vi hadde ett kontaktpunkt mot virkemiddelapparatet, hadde vært fint i forbindelse med økonomifinansiering og pengestrømmer. Vi skal notere oss det, ikke sant? Jon, er det andre ting du har lyst til å trekke frem som forbedringspunkter? Altså, du får ikke så mye knak som noen etter å begynne, sant? Da må du gå et stykke. Det er noen ting som vi har liksom lagt litt merke til på veien inn i dette her. Her er det to ting jeg skulle ønske vi hadde når vi begynte på denne reisen, fordi at vi har ikke noen erfaring. Altså, som sagt, det var på ekte den første søknaden jeg skrev. Jeg tror det er mange som er, som ikke vanligvis jobber. Det er jo helt fantastisk at Norge har en sånn mulighet. Altså, du kan få hjelp til helt
insane that. Jeg skulle gjerne visst det for 20 år siden, men det veikartet, når du begynner på en sånn reise, hvor grønn plattform i et veikart når du skal lansere noe? Hvor det jeg skal begynne? Hvor det vi skal? Alle har, jeg tror jeg har blitt ringt en gang i uka, sånn at nå skal dere til søke på EU Horizon noe. Og jeg bare, ok, kult, hva det? sånn? Altså, hjelp oss å navigere og se det veikartet for hvordan det skulle være, det skulle jeg ønske. Og den andre tingen, det at jeg opplever at Innovasjon Norge og Forskningsrådet og Siva, når vi har begynt å snakke og bli kjent, så det en enorm kompetanse som ligger der, som ikke jeg visste om når vi begynte. Og det litt tilfeldig hvem jeg har snakket med. Så jeg skulle ønske at dere på en eller annen måte klarte å finne og frigjøre all den kompetansen og gjøre den tilgjengelig på litt mer en sånn mail når de inviterer på kurs, som sånn, vi jobber jo døgnet rundt, sant? Så det var sånn, den datoren kan jeg ikke, ja, det var dumt. Sant? Men hvor den nettsiden jeg kan gå inn og få oversikten, da? Det hadde vært fantastisk. Herlig. Altså, hvordan ser det ut fra ditt perspektiv? Det er jo, altså det å nå ut i bedriftene er jo vår utfordring, ikke sant? Så det er jo litt begge veier. For det er jo som du sier, når vi traff deg i søknadsprosessen, så er det jo, men dette har vi jo nå gjort 10 ganger før, så hun hører nå her, i hvert fall gi noen tips. Men vi må jo klare å komme i kontakt med de rette folkene. Og på en måte så tenker jeg jo at Grønn Plattform har vært for oss en veldig god fasilitator for det, fordi at vi har fått nådd ut veldig mange bedrifter som vi kanskje ellers ikke hadde møtt. Så det har vært veldig bra. Men du var litt inne på dette med den økonomiske siden, og det ligger jo ikke å være den som skal liksom mase om penger. Men min opplevelse er at for noen industribedrifter så er det veldig utfordrende at den makstimesatsen som man får på prosjektene har vært 1100 kroner. Og den har vært det som makstimesats i siste 5-10 et eller annet år. Nå ser jeg på Forskningsrådet, jeg vet ikke helt hvor lenge. Men den har i hvert fall vært det veldig mye lengre enn at lønnen har stått stille til folk. Og det gjør at en ting er at du bidrar med in-kind, og du får en in-kind-andel som du skal ha. Det er bedriftene helt klar for. Men når de da i tillegg må bidra med ganske mye in-kind på de timene som de faktisk skal få støtte til, så blir den totale in-kind-andelen for høy for enkelte bedrifter. Og det ser vi som en utfordring på å få med de aktørene som vi ønsker å ha med i noen av prosjektene. Så det noen som da vegrer seg for å Beger seg for å gå inn, fordi at belastningen blir for stor, rett og slett økonomisk. Og det er synd. Så bare, hvis dere kan se litt på den der satsen der, så blir jeg veldig glad. Godt innspill der også. Hvis dere tar med dere de presentasjonene som var tidligere i dag, og skal tenke litt sånn stort om å få effekt ut av Grønn Plattform, hva skal være det neste steget etter at prosjektperioden er ferdig? Hvilke grep er det dere trenger? Hva er det dere trenger støtte på og hjelp til fra oss? Altså, du nevnte jo veien videre, Jon, så det er kanskje et stikkord. Ja, altså, for vår side så har vi problemer med å følge med vårt eget prosjekt, fordi at det markedet har liksom dratt oss inn i det, og det vet jeg er unikt for mange innovasjonsprosjekter, det at du har liksom markedet ikke modent da. Og så er det motsatt, de er desperate. Så det jeg kjenner på, det er egentlig det regnestykket med Tyrkia, som er min typisk utfordring, at du kommer til noen sånne milepæler, hvor det bare sånn, ok, hvis han i rederiet sier at jeg sender det skipet til John og Vats i stedet for å sende det til Tyrkia, så mister jeg 5-6 millioner dollar. Da mister han også jobben, ganske sikkert. Så han trenger en risikoavlastning for å ta det. Så er det hos AF som da tar inn dette skipet, hvor det er usikkerhet om hvor mye oppsirkuleringsgrad vi klarer, fordi at det er ikke gjort før. Vi har hatt 10 ingeniører som har holdt på, sant? Og vi har flyttet oss gradvis oppover hele veien, men de kommer til å møte noen smeller en eller annen dag. Der skal de ta all den risikoen. Kommer man ikke til å tørre å gjøre det, sant? For det er snakk om flere 100 millioner kroner. Så der trenger vi et virkemiddelapparat inn konkret når prosjektene kommer veldig langt. Når du har lyst til å kaste bensin på bålet. Hvor er vi da? Ikke når det er sånn der, når det er veldig konkrete
det er ikke usikkerheter egentlig lenger, det er risikoer. Mm. Og det det vi jobber veldig mye med hos oss, det å flytte det fra usikkerhet til risiko. For usikkerhet er veldig ubehagelig, du aner ikke. Risiko kan jeg håndtere. Og når vi er på risiko, så skulle jeg gjerne hatt et sånt virkemiddelapparat som kunne hjelpe der. Hvem er det jeg skal snakke med? Jeg aner ikke. Jeg ringte jo bare Gry når jeg landet på etter de hadde hjelp, hva gjør jeg? Jeg trenger 40 millioner kanskje. Hvordan gjør man? Hva gjør man da? Nei, det ring banken. Altså, jeg aner ikke hvor du skal begynne igjen. Ikke sant? Nøste banken sier jeg ikke snakket med oss. Ikke sant? Så er det kjempehøy risiko. Sant? Når alt dette boller på seg, så trenger man noen å snakke med og noen gode råd. Veldig bra. Da er det jo altså da ikke bare veien inn, men også veien gjennom virkemiddel. Jungling. Ja, som jeg løfter bilen i den høyeste grad. Altså, hva tenker du skal være neste steg for Grønn Plattform? Jeg tenker jo, du sier at du har et marked som står klar, vi har industrien som står klar, og sånn er det på mange områder. Og så har vi da noen som skal sette standard og sier, ja, markedet vil ha det, industrien kan levere det, men det er ikke lov. Fordi at det er ikke tråd med standarden eller regelverket eller hva det enn er. Og der trenger vi at det offentlige som i stor grad styrer dette er på banen. Om det er gjennom EU-regulativ eller om det er norske standarder, så at vi klarer å koble de på prosjektene, så at de jobber parallelt med Grønn Plattform-prosjektene. Så når vi da har ting klart, så kan vi bare sette det opp. Ikke sant? Du kan bruke de der stålbjelkene inne i bygg. Det er fantastisk. Tenk hvis du hadde hatt stålbjelkene der, byggeleverandørene eller de som skulle bygge ville ha det, de fikk ikke lov til å bruke det. Det er helt håpløst. Så der, ja, det er kjipt. Så det må vi løse. Fint. Ok. Ja, det er jo forskjellig lengde på utviklingsløpene, litt avhengig av hvilken bransje du er i. Er du i prosess og materialindustrien, så er det lange løp. Men når du kommer til et punkt der hvor du har et produkt som virker, du kan oppskalere det, du har et marked som vil ta imot det, Så går det jo med på det å gå ut til å hente penger hos investor og få med deg flere partnere for å industrialisere det i større skala. Men så er det vanskelig å si noe generelt om hva kommer etter neste grønn plattform. Det kan være et nytt grønn plattform som fokuserer på andre deler av verdikjeden, som man ser etter hvert blir enda mer viktig. Mm. Eller man tar det videre derfra. Det poenget er veldig godt at det er ikke ett svar på hva som skal være riktig medisin videre, fordi prosjektene har så stort spenn, både tematisk og faglig, og er på ulike steder i innovasjonsløpet, så veldig godt poeng. Hvis vi skal kanskje gå inn for landing etter hvert, vil dere sende med en liten ønskeliste til disse som sitter her som setter rammene da, for virkemidler, kanskje i stort, men grønn plattform spesifikt. Hva har dere lyst til å sende med da, Arne? Nei, de fleste driftene er jo veldig globale markedet. Det er viktig at vi har de samme rammebetingelsene som ellers i verden. I hvert fall på de områdene som vi har bestemt oss for å satse på. Som er beskrevet i de nasjonale strategiene. Og det krever jo at myndighetene går inn og hjelper til der. Ellers så blir det vanskelig å konkurrere. Du ser hvordan i USA, hvor du har den Inflation Reduction Act, hvordan myndighetene i Asia subsidierer veldig tungt. Så man må greie å navigere der slik at man får en mulighet til å konkurrere på den internasjonale markedet. Så det er ikke noe klart svar på det. Det er et ønske, da. Altså. Ja, oppsummerer litt det jeg har sagt. Regulatorisk, sørg for at vi får koblet det på i prosjektene. Innovasjon Norge gjør veldig mye bra med disse samlingene som dere har for på tvers av plattformprosjektene. Kan det være med de å koble det på der, for eksempel? Og så, nå har vi hatt et bileskjær i Q24. Jeg hørte at statssekretæren snakket om en ekstern evaluering i Q25. Jeg håper ikke det betyr at det bileskjæret liksom skjærer langt ut i grøfta. Kjør på. Kjør på.
Nej, altså her jo vi ny i dette her, så det vi kjenner på jo hjelp til når risikoen veldig høy og det verdt å gjøre. Så skulle vi ønske at virkemiddelapparatet hadde verktøykassa. For investorene kan ikke ta den sjansen alene, da mister de jobben. De kommer ikke til å gjøre det. Og når vi gjør så viktige ting, så trenger vi et virkemiddelapparat som med, når vi vet at det noe veldig konkret, konkret som skal løses. Det skulle jeg ønske vi hadde. Og så jeg enig i det dere også sa der også, for det som ofte skjer, venner jeg har i innovasjonsverdenen, de jo endt opp med utenlandske eier ganske fort. Så det at vi klarer å ha et apparat her hjemme, som også gjør at vi sikrer norsk eierskap, det tror jeg ganske godt på den veien. Tusen takk, alle tre. Da har vi fått en fin liten ønskeliste. Vi har fått noen erfaringer som ligger litt bak de slidesene som jeg har sett tidligere i dag. Og jeg tror vi kan oppsummere med at prosjektlederrollen er viktig å være obs på videre. Neste steg, hjelp til å navigere, og regulering og rammebetingelser blir nøkkelpunkter. Tusen takk til panelet. Det for en inspirerende morgen dette har vært. Altså virkelig, det jo av og til man kan bli nedslått av verdens utfordringer og Norges utfordringer også, og tenke at oi, dette kommer ikke til å greie. Det krever enorme løft på innovasjonssiden. Vi trenger mange løsninger som skaleres raskt opp. Men denne morgenen her viser at vi kan få det til. Og ikke bare kan vi få det til i enkeltkonsortier, men Norge kan også spille en rolle med å få disse løsningene skalert opp og tatt ut i verden. Det er sagt utrolig mye klokt. Jeg skal ikke forsøke meg på en helhetlig oppsummering, men jeg har notert meg noen ting. Da. Det siste er fra panelet. Jeg likte veldig godt at 98% telefonsamtaler, 2% forskning. Så det er noen instans som er uenig i det, da. Men det er jo dette med det tar jo, og dette å bygge konsortier og få fremme innovasjon, det er noe annet enn å utvikle kunnskap, og vi må ha verktøy som greier å bygge en helhetlig kjede, gjerne sirkulær da, fra kunnskapen og til markedene, og det ligger innebygd i Grønn Plattform, og jeg tar også signalen at dette ønsker man å styrke, og det kanskje mest av alt en melding til oss i Innovasjon Norge. Og så noe annet som ble sagt i panelet var at vi hadde aldri samlet disse aktørene uten Grønn Plattform. Så det er også interessant. Så hva er det verktøyet er også muliggjørende for å faktisk få aktørene til å sitte rundt samme bord? Nå i forrige uke så kom jo Mario Draghi, da, tidligere nevnt som Super Mario her, med en rapport som viser at Europa sliter i konkurranse med Kina og USA. Det er særlig tre ting som pekes på i den rapporten. Det ene er det de kaller innovasjonsgapet. Altså det at Kina særlig, men også USA løper fra Europa på innovasjon. Og de peker særlig faktisk på kommersialisering av forskning som en utfordring. Så det ligger der. Det andre er på energisiden, hvor europeiske bedrifter har dårligere rammebetingelser enn amerikanske, og Europa trenger et løft på fornybarsiden, men trenger også å få prisene ned, slik at europeisk industri er konkurransedyktig. Og det tredje, det går på avhengigheter, altså avhengigheter av råvarer eller teknologi fra andre deler av verden. Og det som er artig å observere, synes jeg da, i denne morgenseansen vi har hatt her, er at disse Grønn Plattform-prosjektene samlet og hver for seg egentlig bidrar til å møte opp disse tre utfordringene på ulik måte. Vi tetter faktisk innovasjonsgapet, det jobbes med energiforsyning, fornybar energi, og det jobbes med å redusere avhengigheter fra andre deler av verden. Det er da litt stas, er det ikke det der? Så det synes jeg nesten fortjener en liten applaus, ikke fordi jeg sa det, men fordi dere gjør det. Sist også om budskap som vi har mottatt som fra virkemiddelapparatets side. Det første tenker jeg bare en selvfølge med verdt å si da, det dere sier at Grønn Plattform virker. Altså det er bra. Det hadde jo vært ille om vi hadde denne erfaringskonferansen til å komme til motsatt konklusjon. Men det nytter, det er tanken var å løse komplekse problemer sammen, og det er faktisk akkurat det som skjer, og det gleder meg veldig. Vi har også hørt mye om koblingen mellom bedrifter, forskningsinstitutter, katapult og andre. Det virker, og resultatene er ikke bare håndfast teknologi, men også løsninger som faktisk er på vei ut i verden. Det er jo gøy da vi hadde en liten applaus her for en nyinngått kontrakt. Det er jo det vi ser etter her, er jo nettopp den type resultater. Og samtidig er vi fortsatt i en tidlig fase. Det er nevnt også i panelet skaleringsfasen som viktig.
Noen av dere er oppmerksom på dette, men Innovasjon Norge har fått styrket vår verktøykasse på skaleringssiden nå i revidert nasjonalbudsjett med en ordning som heter Grønn industrifinansiering. Ta gjerne kontakt med oss om den når prosjektene er i en fase hvor de trenger tilførsel av kapital for å skalere opp løsninger. Snakk uansett med oss på veien dit også, både i konsortiesammenheng, men også ellers. Men der ligger det muligheter for å yte lån som gjør at løsninger kan skaleres opp. I tillegg har jo både Forskningsrådet, SIVA og Innovasjon Norge andre ordninger som kan være relevant i neste fase for konsortiene. Så har vi hørt mye om viktigheten av sirkulær økonomi, og det er jo et sånt område hvor jeg tenker at oi, oi, dette her, det er krevende, men det gjør meg utrolig optimistisk å se liksom alt fra stål til tre, plast, alt det som skjer, og ikke minst at norske virksomheter, norske fagmiljøer kan sette seg i en så sentral posisjon i den type utfordringer som vi jo absolutt ikke er alene om i verden. Så fem punkter. Offentlig anskaffelse, kan det brukes bedre? Kan livsløpskostnader vektlegges mer? Notert, og jeg tror jeg er helt enig i det. To, standardisering, viktigheten av standardisering, og ikke bare standardisering, men at standardene er oppdaterte og faktisk treffer det de skal. Tredje er digitalisering. Skal materialstrømmene fungere, må informasjonsstrømmene også fungere. Her må vi tenke annerledes rundt dataflyt. Og det er jo bare for å nevne det, og det er en grunn til at EU ser på det grønne og det digitale som to sider av samme sak, så vi er nødt til å også up our game på det digitale. Det fjerde er jo kompetanse. En ting er jo kompetanse om sirkulære forretningsmodeller. Det handler om oss i virkemiddelapparatet, i resten av forvaltningen, og ikke minst i bedriftene selv. Her har vi også en jobb å gjøre i fellesskap. Og det femte, og det har jeg allerede nevnt, det er risiko og risikoavlastning i en oppskaleringsfase. Og det er mulig jeg har glemt noe. Jeg vil bare til slutt si at jeg og vi i Innovasjon Norge vil takke alle dere som jobber med dette. Det har vært en ting at det er inspirerende her i dag, men det er inspirerende hver dag å få følge disse prosjektene. Vi er utrolig glad for å se hva dere har fått til i konsortiene. Vi er veldig glad og takknemlige for det gode samarbeidet i virkemiddelapparatet, og takknemlige for den tilliten våre oppdragsgivere av Nærings- og Fiskeridepartementet viser oss. Så med det så vil jeg bare takke dere alle sammen for at dere kom. Vi gleder oss til å følge dere videre. Jeg gleder meg til å se dere i en tilsvarende setting om kun kort tid med enda flere resultater å feire. Ta bølgen for hverandre. Tusen takk.